Velkommen tilbake til øvelse 1 i Norgesmesterskapet I poker 2023 heads-up-øvelsen som startet. Ja, den skulle til planen startet klokken 14.00 I dag. Det ble litt forsinkelse I starten, og dermed så blir det en sen kveld for de 16 spillerne som fortsatt igjen I turneringen. Og dette da siste runde før de gjenværende 8 I pengene. 16 skal altså bli til 8, og vår match som vi skal følge til vi har en som da vil være garantert minst 2595 euro. Det Sander Østlingen til venstre I bildet mot Lasse Kjøs til høyre. For øvrig har utbetalingene De har blitt offentliggjort, og det vil være 16.628 euro til vinneren av denne turneringen, som hadde 74 spillere til start. Østlingen, ikke Østerlingen, men vi skal komme tilbake til den mannen. Nå blir det skjenk I første hånda her. Her har vi Sander Østlingen. Hadde et kanonår I fjor, og fikk jo sitt store gjennombrudd da han vant Eureka-turneringen med et innkjøp på 2.200 euro I desember. Og fikk jo med seg en saftig utbetaling også på rundt regnet 5 millioner norske kroner. Kommer godt med det. Lasse Kjøs, han har gjort det bra I heads-up før, har en tredjeplass fra 2019 I Dublin som foreløpig beste resultat. Så etter det kvarteret så... Nummer 50 på adelskalenderen. Vi tar det fortsatt bare på Ja, det høres kanskje litt størselig ut med tanke på hva vi har hatt tidligere da, men det jo på ingen måte det. Nei, og så han jo også en spiller som legger ned veldig mye tid. Østlingen har jo blitt profesjonell pokerspiller nå, og gjorde jo et intervju med P3 NRK, så hvor han fortalte litt om tilværelsen og litt rundt sin situasjon. Og ble jo da nylig kåret, eller fikk jo da pris for årets gjennombrudd under pokergallan, får vi nesten si under Freeroll NM på Kløfta. For bare, ja, en måte sti siden. Ja, den fortjente den så absolutt også. Jeg har gledet meg til den kampen her, for dette jo en av de nye kometene som ikke jeg kjenner like godt til som mange av de litt eldre veteranene, så dette ser frem til å følge Sander Østlingens kamp her. Ja, okay. Jeg fra Alta. Får vel sin, ja, det har vel ikke vært så mye TV-bord, men da det greit å få gode instruksjoner, så det litt spesielt når man spiller headset også da. Det blir litt annerledes enn når man spiller fullring, men da har vi Tonje Katrine på plass, som vet hvordan dette skal gjøres, for hun har delt kort på TV-bord utallige ganger. Absolutt, så det alltid gøy når vi har Tonje Katrine der, for hun har full kontroll og... Synes ofte også at spillerne på bordet I litt bedre humør, og hun dyktig. Dette kan bli Sander Østlingen sin første NM-cash. Se det du. I hvert fall da live. Ja. Han har nok muligens noen online-casher, for der også han jo en røver med blant annet VM-titel. Men live så vil dette her bli hans... turboturneringen I fjor cashet han vel faktisk, han gikk vel dypt I den... hvis jeg ikke husker helt feil, så jeg sa litt feil også. Ja, og du, lurer jeg på om faktisk nei, det var vel ikke headsup-turneringen det var vel en annen headsup-turnering det var det, ja, men uansett det kan bli hans beste resultat I live NM sammenheng Dette jo boblerunden så vinneren her får jo flagget da. Det jo ikke alle som har, som har det. Slovakisk flagg, nei. Ikke sant? Flagghunt på Hendon Mob, det en ting. Sånn det bare. Jeg gjorde et tappert forsøk her I høst, uten å lykkes. Det nesten så jeg skulle ønske jeg kom for noen dager siden, så jeg I hvert fall kunne prøvd. Mens Lasse Kjøs, han gikk jo dypt I main event på Gardermoen I fjor. Han var vel topp 20 et eller annet sted, tror jeg, hvis jeg ikke husker helt feil. Ja, han 22, så det var ikke så langt unna det. Og det er ikke til å kimse av det, altså, med tanke på at det var 1849 spillere til start der. Så 22, da har du kommet langt.
akkurat nå kjøs med lite overtak tidlig. Her blir han trebettet av Østlingen, begge spillerne med et test på hånda. Og Kjøs kaster S4 til trebette. Skal vi offre på oss en liten gjennomgang av de andre kampene også, eller Stig? Ja, du, det kan vi egentlig gjøre, for nå er det litt mer oversiktlig. Nå er vi jo 8 kamper igjen, 16 spillere. Så vi har jo den duellen her da, med Sander Østling mot Lasse Kjøs. Så har vi jo vinneren fra forrige runde vi viste, Elisabeth Hille. Hun er oppe mot Oskar Bilund. Niklas Tangen Klein møter Simen Kinn Gulbrandsen. Morten Antonsen spiller mot Simon André Solberg. Morten Li og Frode Gerhardsen sitter og spiller. Øyvind Larsen og Andreas Hagen møtes, og Åsmund Holvik mot Espen Ulen Gjørstad, og siste duellen Sverre Rydning mot Thomas Haverstad. Det er noen kanoner der. Jeg sier det er bare kanoner her. Ja, det er det. Her, halvparten av disse navnene da, tar seg videre til morgendagens kvartfinaler og premiene, så der... Det er jo en ganske intens runde der sånn. En av spillerne i hver kamp får ingenting, og den andre er sikret minimum 2500 euro. Det er vel tett på 30 000 kroner med dagens kurs. Ganske like hender hos begge to som flappet to par her. Og kommer de til showdown her, så vil det bli deling, det vet vi. Det ligger jo ikke stort i midten, de har tatt det ganske forsiktig, ligger 800 i midten. Det er god tid her, Sander Østlengen, på budet på 300 fra Lasse Kjøs. Jeg stusset litt over Oskar Bilund. Det skal ikke være Oskar Bilstad, da. Det kan godt være. Jeg er litt sånn don't shoot messenger-modus nå, for... Jeg bare videreformidler infoen gitt til meg. Fordi tingen er at Oskar Bilstad ble jo Norgesmester Heads Up Online i år. Det er helt riktig. Oskar Bilstad, ser jeg det er skrevet et annet sted. Ja. Det er rett og slett bare en tastefeil. Noen som begynner å se frem mot Danmarksferien til sommeren eller noe som har hatt den jobben. Det rimer godt. Jeg fikk det ikke helt til å stemme. Jeg stusset litt på det. Så det er altså Bilstad. Ja, Oskar Bilstad som akkurat nå da sitter og fighter mot Elisabeth Hille. Tøff match der for Bilstad. Ja, og Hille. Langt for meg også. Ja, kanskje? Ikke minst det. Men Bilstad er jo headset Norgesmester. Hille har jo enn så lenge andreplass og beste resultat, men igjen ligger altså på 11. plass over de som har beste resultater i headset NM-sammenheng. Ja. Jeg tipper hun tar seg inn på topp 10 her nå med dette resultatet her. Det har ikke alt for mange poeng bak... Ja, Andreas Høyvold på 10. Eirik Rud Iversen på 9. og Mats Aamodt på 8. Ingen av de er til stede her, så vidt meg bekjent. Så gode muligheter for å klatre. Det blir et par runder stalking. Ja, Sander Østlingen hadde en veldig, veldig fin takketale på... Det var litt sånn Oscar-utdeling, eller kanskje mer Grammy. Hadde dessverre ikke muligheten til å være her, men ble da vist på storskjerm hvor han satt og snakket litt. Det var veldig rørende. Det var så rørende at Tobias Leknes, som snurret film, han kjørte den 2 ganger nesten også. Ja, så bra. Det ser jeg, ja. Par mot par. Østlingen... Fortsatt best etter flopp.
gikk jo ikke voldsomt hardt før flopp her. Det veldig tidlig starter fra scratch da, på 50-100. Det litt sånn Groundhog Day. Du, ja. Du har gjort det tre ganger tidligere, og så må man starte helt på nytt igjen hvis man går seirende ut av matchen sin. Det en tøff omstilling det. Fra mange av de har kanskje hatt en lang kamp som ebba ut i en push-fold-situasjon da, hvor de da skal tilbake og spille småpotter her og manøvrere seg med dype stacker. Østringen ser better flopp. Kjører syner, så kommer det et S på turn, og dette blir jo bare verre og verre for begge to. Så vil det ikke overraske meg om det vil gå check-check her igjen. Der kommer checken fra Kjøs, og der kommer checken fra Østringen som tar ned denne. Det var meg. Knekteparet holdt det. Jeg fikk Østringen beskjed om å vise først der. Var det last aggressor? Dette her fikk jo spørsmålet tidligere, og jeg vet at i main event så det ikke last aggressor hvis det går check-check. På Nei, han visste først og Lasse Kjøs bare møkket kortet sine der. Så i dette tilfellet var det i hvert fall Sander Østlingen som måtte vise først. Ja, han sebettet jo flopp og var last aggressor. Og dette pleier jo Tonne Katrine har god kontroll på. Kjøs åpner 10-8, går til 250. Østringen forsvarer Storeblind med 6-4. Floppen 6-8-3, toppar for Kjøs, andre par for Østringen. .250 fra Kjøs. Østringen syner. Syver på turn. Ny check fra Østringen. Det har jo et hulldrag til strid også nå. Det har jo forsovet også Kjøs. Høyre. Nier vil gi ham strid. Femmer vil gi Østringen strid. 600 nå fra Kjøs. Par og hulldrag for Østlingen. Vi vet at akkurat nå så han slått, men han kan nok regne med at han har alt seg. Det tar seg god tid i Østlingen. Det har jo skjedd noen ganger nå, så det tydelig det at han liker å tenke gjennom linjen og være grundig her. Der kommer synet. Det er jo to kløver i floppen. Nå vet jo vi at ingen av spillerne har kløver på, eller to kløver på hånda. Så kommer den nieren som fyller for Kjøs. Det striten, men det fyller også en potensiell flush. Og dermed kan det tenkes at Kjøs bremser litt slik som han har blitt spilt. I og med at, men så tenker han kanskje at Østringen, hvis han hadde hatt det første dag, kanskje han ville slått tilbake på et eller annet tidspunkt i og med at det ikke var en ferdig hånd. Så den kan Kjøs mest sannsynlig utplukke. Da tror jeg nok kanskje han drister seg til å, ja, skal vi se, nå går Østringen i front. Prøver å representere da, det jo et veldig koordinert bord her, 6, ja. 7, 8, 9 med tre kløver. 900 og Kjøs syner med beste hånda. Har nok litt for Østringen sin del at han gikk til 900 selv i front for å slippe å syne et tyngre bud med sekseparet. Og så jo at Kjøs, han valgte bare å syne med striten sin, nettopp fordi han var inne på den tanken om at ok, det kan jo kanskje være at Østlingen har en flush der, selv om det egentlig ikke var så sannsynlig at han da mest sannsynlig ville checkraise på et tidligere tidspunkt. Ja, og hvis Kjøs går over der, så vil han jo aldri få syn av noen hender som dårligere. Det tror jeg ikke den lave enden av striden
syner en høyning. Kan hende, muligens, men jeg tipper at det samme hånd eller bedre hånd, bare han får actiona. Og Deinar Svinøy skriver, dette bra gutter, kjekt å se årets gjennombrudd, gjøre det godt også. Strålende, sympatiske Sander. Ja, det han, det det inntrykk jeg har fått av Sander også. Men det det samme inntrykket som jeg har hatt av Lasse Kjøs i en årrekke, så det... Definitivt. Ja. Østlingen åpner S5. Kjøs ser ned på S-konge. Jeg startet bare på nytt. Spilte en god del kort med Kjøs for mange år tilbake, og har... jeg er på ingen måte overrasket over at han har etablert seg med en hel haug... gode NM-resultater. Trebet til 1000, tilbake til Østlingen, som kaster. Var jo i likhet med meg da, en som var veldig tidlig på å hive seg på Mixed Games-toget, Lasse Kjøs. Så vi har spilt og diskutert en del poker sammen for lang tid tilbake. Alnes melder goat på venstre siden. Sikter han til denne mannen. Og det betyr ikke at Alnes mener at han en geit for de som på samme alder som meg. Det tok meg liten stund før jeg skjønte at det stod for greatest of all time. Og Lea Østlingen melder heia bror. Ja, det skjønner jeg godt. Det 75. Jeg jo ung mann Østlingen, så litt tidlig å utrope hans til GOAT allerede nå, 23 år gammel, hvis han ikke har rukket å fylle 24 da. Jeg litt usikker på når på året han født, men... Det spiller ingen rolle i akkurat den diskusjonen, om det 23 eller 24, så du litt for tidlig ute til, til GOAT-diskusjonen uansett. Østlingen med 10-3. Selv om det skal vel nevnes at Anette Obrestad var vel ikke så mye eldre da hun ble innlemmet i Pokerforbundets Hall of Fame. Neida, men vi får komme tilbake til det, for Kjøs han går opp til 450, og Østlingen kaster ganske middelbart, litt irriterende for Kjøs der selvfølgelig, men dette noe han med sin erfaring har opplevd mange ganger før, så jeg tror ikke han tenker så mye på det at... i hvert fall ikke så lenge på det, at det var ergelig. Tenker du umiddelbart. Blinder har for øvrig gått opp, spiller 75-150. Andre blindenivået i denne matchen. Så er det skjenk. Ser jo ikke det så veldig ofte, men det hender. Ja, det og det jo spillere som fortsatt liker å ha 100% VPIP når de sitter på knappen heads up. Altså preflop. Ja, det det er ikke så alt for mange hender som ikke får lov å delta. Man trenger ikke nødvendigvis å høyne heller. Man kan også limpe sånn som Østlingen gjør her med 5-2. Altså kjent som, ikke kjent som Alta Aces, det Trønder Aces som det opprinnelige. Jeg treffer begge to på femmeren. Kjøs som valgte å være litt tricky, han bare sjekket de store blind. Og kan nå få litt betalt. 150. Det klart da, så fremt han ikke blir overbevist av Østlingen om at Østlingen har noe bedre enn Kjøs da. 150 og syn. Dame på turn. Kjøs sjekker. På Kjøs sin del så det jo
Altså det, denne limpeknappen-strategien, det var jo noe som tidligere var helt uhørt. Du skulle være aggressiv hver eneste gang. Men så har man kommet fram til at det greit å balansere det litt også. Selv om det vanskelig å balansere over så kort tid, så vil det allikevel bli en slags balansering at du gjør det med de svakeste endene, at du også gjør det med de sterkeste innimellom. Men det avhenger jo da litt av tendensen hos motspillere ofte. Da må man tilpasse, og da blir det jo... 150. Vi må se an lite grann. Østlingen blir 150 denne gangen, går fortsatt smått. Og Kjøs syner med det som er beste hånda. Kickeren til Kjøs, den spiller. Ja, man kjenner det, Østlingen peker mot Kjøs. Men det som var egentlig var konklusjonen på det var at limp-rangen på knappen er så stor at det vanskelig å sette en spiller spesifikt på noe som helst. I hvert fall sånn umiddelbart, og så må man pønske litt ekstra på hva er det egentlig spilleren kan ha her på plopp hvis han byr. Og svaret på det er egentlig hva som helst. Og så på turn, kanskje du klarer å... altså, få en viss oppfatning, men selv da er det ekstremt vanskelig. Og så på river, så ja, det er ikke enkelt. Det, vi så jo det tidligere da med Jonathan Vedde som valgte å limpe aces. Og når det ble høyden så valgte han å bare syne det også. Og viser jo med den type spill også at det er, alle hender er i spill da. På alle metoder og måter heads up. Men her er det viktig å sette en stor strek under noe, og det er at hvis du skal limpe aces, da skal du være ganske helst sikker på at du ender opp mot én motspiller. Når man spiller full ring, hvis man ikke er helt sikker på hvordan man manøvrerer, så er det ofte ikke noe god idé. Hvis du heller ikke er helt sikker på at det er noen som sitter bak deg full ring som kommer til å høyne sånn at du kan slå over der igjen. For plutselig sitter du oppe mot 7 spillere med pocket S, og da er du faktisk ikke så stor favoritt. Da er du ikke favoritt egentlig i det hele tatt mot resten av de andre. Nei. Du er favoritt mot dem en og en, men ikke til sammen mot alle de andre. For det er mange som har en tendens til å glemme i poker, at når du kommer til flop med flere andre, så er alle de er jo på lag mot deg. På den måten at hvis ikke du vinner potten selv, så spiller det jo ingen rolle hvem av de andre som vinner. Så det er enten deg eller noen andre. Alle de andre, de kan ikke legge sammen sine kort, men det er jo det de egentlig gjør. Alle de kombinasjonene kan etter hvert, hvis det kommer 5 kort i bordet, få med stor sannsynlighet en hånd som slår pocket S. Og det er ikke å anbefale der. Men heads up derimot, og her er man jo sikker på at man er oppe mot en motspiller, da er det selvfølgelig det er en risiko forbundet med det. Men dette her har vi snakket om før, det er jo risikoanalyse vi driver med. Altså, hva risikerer jeg å tape, og hva potensielt kan jeg vinne, enkelt forklart. Og så må man veie det opp mot hverandre og prøve å ta den rette avgjørelsen. Det er det som er så gøy når vi spiller heads up på, det er her spilles alle hender, mens i full ring så er det jo en del av de linjene som blir valgt heads up, de ville jo vært det totale vanvidd å se et full ring. Ja, så hvis man ikke har spilt så mye poker, hvis man er litt sånn i nybegynnerfasen, så kan det fort bli litt vranglære hvis man velger å, hvilket er ofte er en veldig bra måte å lære på, altså speile litt det du ser, hvordan spillere gjør det med satsingsstørrelse, hvilke hender de spiller. Men skal du spille turnering med fullt bord, så ikke bruk det man ser i en heads-up-turnering. For det vil bli veldig, veldig feil hvis man spiller med fullt bord. Det gjøres på egen risiko og ansvar, for å si det sånn. For da tror jeg det går tomt for sesonger i høyt tempo. Man lærer jo av det jo da. Ja da, og det kan være veldig moro. Det finnes jo absolutt de som har en spillestil fullring som gjør at det ser ut som de sitter og spiller heads up. Men de har gjerne bra med rutine og erfaring og har en plan bak alt det de driver med. Og er du komfortabel med det, så for all del, gi gass.
Men på generelle grundlag så anbefales det å kanskje være litt mer selektiv. Vi vil nok kanskje, potensielt kan vi få se noen eksempler på sånne spillere når vi nå skal vise dag 1 av main event for første gang på veldig, veldig lenge. For det jo ofte da man treffer på disse spillerne som har kommet hit og har lyst til å spille hver eneste hånd. Ja. Og kanskje ha litt overtenning. Men jeg kjenner jo det for min egen del, at hvis jeg ikke har spilt poker på veldig lenge og tar en tur for å spille en turnering, og da sliter jeg med å ikke involvere meg for mye, for det, som du sier, overtenning, det er absolutt en ting. Så det gjelder å ha disiplin og tenke seg litt om. Stille og rolig for seg de siste hendene mellom disse to. Kjøs som fortsatt har en liten ledelse. Østlingen plukker opp åpent stridrag på tørn her. Kjøs har treff på sekseren på flop. Østlingen har også to overkort til Kjøs sitt par. Blir 1100. Går over pott her. Det er jo da et eksempel på at Sander Østlengen synes det er helt greit om denne potten blir avsluttet her og nå. Og skulle han få syn, så har han kort å treffe. Får Kjøs til å kaste beste hånda. Kan for øvrig nevne det at dag 1A av main event vil vi starte med så fort finalebordet i potten med Toma her er ferdig førstkommende tirsdag, altså 28. mars. Og så vil dag 1B bli vist i sin helhet på onsdag 29. etterfulgt da av finalen i denne heads-up-turneringen. Det blir litt av en dag. Det blir en veldig fin dag. You have it? So I just close it. Okay, yes, the time. Østlingen som har tidtager til nå. Dette bordet har jo fått sin egen klokke, for det var jo vi har jo snakket om det, men starten ble jo utsatt, og man risikerte da å sitte veldig, veldig lenge. Og disse to, samt vel duellen mellom Morten Li og Frode Gerhardsen, som du snakket om i denne runden, de startet litt grann tidligere. De ønsket å gjøre det, og så var det andre som valgte å ikke gjøre det. Det kan ha vært noen spesielle ønsker der og årsaker til det, og da var turneringsledelsen med på det og lot de sette i gang. Raise and take it for Østlingen med Stam. Også for øvrig nevne allerede nå at vi starter jo med heads-up runde 5 i morgen klokken 12.30, etterfulgt da av dag 1 i fixed limit, så fort runde 5 matchen som vi viser er ferdig. Østringen åpner knekt 9, Kjøs valgte å kaste der. En hånd som mange kanskje ville valgt å forsvare med. Sorry. Ja, det er på samme måte som at det er veldig mange hender som spilles opp med, så er det også veldig mange hender som vanligvis forsvares med. Få litt instrukser da på hvordan de skal sitte og hvordan sjatongene skal stå for at dette her skal ta seg best mulig ut på bildene våre. Ren TV-forfengelighet, er det du sier? Ja. Kunne se sånn ut i hvert fall. Nei, jeg lurer på om det var kanskje noen sjatonger som var innenfor den ruta som de skal legge kortene i. Jeg tror det har mer med det å gjøre for hvordan de stekker sjetongene. Så lenge det er ryddig og oversiktlig, så skal ikke dealer blande seg inn i akkurat den biten der.
Men hvis det ikke ryddig og oversiktig, hvis du ikke har, nå det jo det, for de spiller jo ikke med så store stekker. Hvis det ikke ryddig og oversiktig, så har dealer rett til å kreve at spilleren skal stekke ryddig, slik at det mulig å ta måle stekken ja. Med øyemål. Springen som limpe knekt 6, kjøs tjekke 9-4 suit. Ingen av spillerne traff vel på den floppen. Springen når han får checken til seg skal by. Eller hadde nei da, det var ikke noe treff der. Og kjøs kaster. Og da går blindene opp. 100-200. Visst han? Hvor er det jævlig tar? 100-200. Østryggen, som jo har vært tidtager til nå, han stusset litt over det. Kjøs gir skjenk. Where from? Oh, yeah. Bad memory. Hvor mye tror du den hoodien der koster, Kjetil? antageligvis irriterende mye. Jeg har virkelig ingen idé, men nå er jeg litt sånn usikker på om du spør fordi du vet den dyr, eller om du bare spørte. Nei, jeg har ingen anelse. Ingen av spillerne som treffer noe på flopp sjekkes raskt. Han ser komfortabel ut om ikke annet. Det jo en hoodies viktigste oppgave, føler jeg. Kjøs best med konge høy. Ingen har vist noe som helst interesse. Østlingen kan jo representere å ha truffet en dame der. Kan jo også ha tatt det rolig med treff et annet sted underveis og byr og får kjøs til å kaste beste hånda. Ja, det viser egentlig veldig godt hvor mye det betyr å sitte i posisjon, være den siste som snakker. Da kan man gjøre et lite forsøk når motspiller da tilsynelatende ikke viser noe interesse i det hele tatt, uten at det koster deg så mye. Det en god del småpotter å plukke opp. Kanskje ikke veldig viktig akkurat på det stadiet her, men det gjelder å ta litt kommandoen og etablere en trend, for å si det sånn, da, til det blir dyrere og høyere blinds. Østlingen flopper midtpar her. Han sjekker til kjøs som byr 200 med damehøy. Østlingen syner. Så treffer kjøs på turn. Østlingen sjekker igjen. ...400 fra kjøs. Og Østlingen kaster. Østringen som åpner til 500. Kjøs kaster 84. Kom oss inn i en litt roligere periode her nå. Det jo ikke helt uvanlig at headsetmatcher bølger litt opp og ned hva gjelder aktivitetsnivå. Så de, forrige match for eksempel, der var det ganske høyt tempo hele veien.
Selv om ikke vi hadde like mye kulere krutt i selve pottene, så spilte de fort. Spiller fort her også, men det en helt annen dynamikk som du inne på. Og vi har jo hatt, dette jo vår fjerde heads up match, og det har jo vært forskjellig dynamikk på alle de fire. Og det klart noe av det har litt med kortsnitt å gjøre, og at begge to enten har truffet i flopp, eller at bare en har gjort det. Og det jo rett og slett ofte noe som dikterer, i hvert fall på tidlige stadier, om det blir større potter, større klinsjer. Her har det ikke vært like, ja, hva skal vi si, like mye kulere krutt som det har vært i noen av de duellene vi har sett tidligere. Det litt mer som den første vi hadde mellom Frode Fagerli og Morten Klein. Har vært de tendensene til å være fornøyd med å sjekke ned, men forskjellen at vi ser at når en av dem har hatt treff, så har disse gutta her valgt å legge inn et bud i stedet for å bare sjekke videre. Ja. Ikke nødvendigvis på flopp, men på turn, og da har det ofte vært igjen tilbake til den posisjonen, den spilleren som sitter i posisjonen som har vunnet sånne. Men nå kan vi få en clinch her for Østryggen. Har S-Konge sitter på knappen og åpner. Blir dømt for stringbet der, faktisk. Hva i alle dager kan vi få se det i reprise? Det der var forward, one motion forward. Men hadde han ikke riktig tall i, der, i så tilfelle. Jeg litt uenig med dealer. Men her, det der må ses i reprise, altså. Ja, skal vi se. Har litt hatt litt følelsen av at det kanskje en litt pirkete kar som på jobb nå. Både med dette og et par andre sånne små kommentarer i det siste. Men jeg også synes jo det var veldig, altså det var jo ikke noe hemmelighet hva intensjonen hans var da. Og da vi jo på den gode gamle for the good of the game. 1850. Jeg skal ta en liten titt. 1850. Men Kjøs går jo til 600 åkke som. Her kommer tre bette fra Østlingen, 1850. Klok av skade så vil han da passe på at han verbalt melder før han legger ut skjøtanger. Der sitter Kjøs med noe å fundere på. Velger å ta seg et syn med syveparet. Og flopper åpent stridrag. Da kommer nok denne potten til å bli større. Ligger 3700 i midten. Ja, om du ikke skal treffe en syver, så kan ikke dette være alt for langt unna en god flopp. Check, check. Knekt på turn. Det jo ikke noe bra kort for syveparet til Kjøs da. For om han skulle fylle striden sin med en tier nå, så ligger det jo fire kort oppover. Men så er det at når Kjøs checker igjen, så skjønner jo Østlingen at Kjøs har et eller annet som har showdown value, og mest sannsynlig noe som har S-konge slått, og dermed velger Østlingen å ta det gratis kortet som han får mulighet til å ta, får ikke noe hjelp på river. I stedet er det Kjøs som nå sitter med strid og nok er veldig sikker på at han har beste hånda. Det er dame 10 som har han slått. Ja, dame 10 og 10-7 og samme henne er jo hender som han ikke er så veldig redd for her. 10-7 ser han på som litt sannsynlig, i og med at han blokker den ganske godt. Ja, han byr og vil ha action her, det ingen tvil om. Østlingen sjekket han ned i håp om å være oppe mot en... det hender han møter en S-dame og sånne ting her, kan til og med... Der oppe mot, andre hender han faktisk har showdown value mot, men her skjønner han at S-Kong ikke er best.
Så den går til Kjøs og spiller nå på drøyt 14.000. Men begge to fortsatt med livet sitt igjen. Jeg skal ta og sjekke dette swingbettet nå. Jeg venter til denne hånden var over. Ja, jeg helt uenig med dealer, jeg så det nå. Det Østlingen gjør at han griper skjetonger, og så legger han først riktig nok på, og dette sånn som man ofte ser profesjonelle pokerspillere i store dyre turneringer gjøre, for det tingen at de legger bare for å gjøre det enkelt, tar de første skjetongene bare legger, og så legger de andre ved siden av, vipper ved siden av. Ja. Det ville dealer aldri ha dømt en profilert profesjonell pokerspiller for. La oss ta Daniel Negreanu. Hadde han gjort det på samme måte som det Østlingen gjorde i den hånda, når jeg har sett det i reprise, så ville ikke dealer sagt noe som helst. Her det som du var inne på, en pirkete dealer. Her var intensjonen helt klar, og det var aldri noe tvil om at han skulle legge inn resten. Han bare la på synet oppå det han hadde lagt inn, og så la han høyningen bare rett ved siden av i, ok, en bevegelse, men det var en forward motion, det var bare, så det der, skal man følge boka til punkt og prikke, så ja, det er et stringbet, men dette er noe som, altså når de tillater det i store dyre turneringer med profilerte profesjonelle pokerspillere, så må de også tillate det i denne turneringen, som følger de samme reglene, og da skal reglene være det samme uansett hvilket nivå det er på. Ja, og selv om du kan være pirket og si at det var et swingbet siden han legger på måten han gjør, så blir den regelen trumfet av at det var en helt tydelig, åpenbar intensjon, og det var aldri noe tvil om at han hadde ikke noe intensjon her om å prøve å lure motspillerne sine, så ja, men det er jo ikke noe big deal, det spilles videre, men i akkurat den situasjonen der sånn, så tror jeg fort det kan ha kostet Østlingen en god del, for hvis han får lov å åpne potten for et trebett fra syveparet til Kjøs, så tipper jeg han fort kan i hvert fall finne på å slå over en og vinne potten der og da. Ja. Men dette er allerede glemt fra Østlingens del, det er jeg ganske sikker på. Men det er også en sånn liten tanke da, for det hører man jo stadigvæk om og har jo opplevd litt selv da, at når folk spiller i hyggelag hjemme, så er det noen som skal være veldig firkantet, og noen, ja, og ofte så spiller man med noen som ikke kanskje er så erfaren og alt det der sånn. Prøv å se litt bak, hva er intensjonen? Men samtidig også, så er det egentlig greit disse hjemmelagene ikke er så, det er viktig å legge til seg uvaner der, så det beste er jo egentlig å følge reglene, og så når noen, hvis det er nybegynner da, når de på en måte har skjønt grunnregelen, så, men jeg tror du ga det beste rådet først her, Kjetil. Du sa gjør det verbalt hvis du er usikker, ja, og ikke legge deg til noen uvaner sånn med å legge ut litt jetonger og så legge ut resten ved siden av, sånn som Østlingen gjorde her, for det, man kan bli dømt for det, og da er det veldig irriterende hvis det får skjebnesvangre følger. Ja, altså sånn som om man spiller i et hjemmelag for eksempel da, og noen gjør en sånn type feil, så går det helt fint å si at det går bra, men her må du huske på det og det, men hold på en måte flytende i spillet og ikke gi en nybegynner en dårlig opplevelse med å si at det er, ai, det der er feil, sånn kan du ikke gjøre, og så videre. Prøv heller å være hyggelig, forklare de hvordan dette her burde vært gjort, så er det større sjanse for at de faktisk husker det neste gang, og det er kloke ord fra Kjetil Tåten. Jeg er skyldig å ha gjort det første alternativet opp til flere ganger. Og det er alltid skampet meg litt grann etterpå. Man kommer gjerne lenger av å være hyggelig, og ikke minst så er det større sjanse for at den nybegynneren kommer tilbake 2, 3 og 4 ganger senere og oppdager hvor gøy det er å spille poker. Det er så vanskelig når man er en regelrytter. Du må gjerne forklare regelen, men bare gjør det litt smooth. Ja da.
Berglim fra Østlingen med 10-2. Kjøs checker 9-5 I storblind, treffer på nieren her. Har beste hånda, Østlingen har hulldrag. Kjøs har allerede checket. Østlingen byr. Over pott så det ut for. Ja, 650. Men I 400. En og en halv gang en pott og enda litt. Kjøs kaster paret. Og da fungerte det fint for Østlingen sin del. Regnet nok med at han hadde altså hvis han traff en dame, men prosentmessig så var det ikke det så stor sjanse for at han skulle gjøre det. Vi visste jo også at han hadde noen andre muligheter også. Da blir det dyrere, 125-250. Pokerlegen skriver heia Sander, hardt arbeid og selvtillit fra Alta gir noe kulslag her. Ja, det har vi sett mange eksempler på, at hardt arbeid og selvtillit en god kombinasjon, det. 125. Om det kommer fra Alta eller andre steder. Knut Erik Grønli har et spørsmål også, Kjetil. Jeg aner meg at Knut Erik vet svaret, men jeg synes det et fint spørsmål som sikkert mange som ikke har sett så mye på poker før lurer på. Det grønne armbåndet som... Ja, da skriver Granli har på høyre hånd. Østlingen har det. Granli hadde det nok, han også. Så svarer han egentlig på sitt eget spørsmål der, Knut Erik. Det sånn at man bytter farge på kasino hver dag? Ja, det har ikke jeg svaret på. Jo, det det. Ja. Ja. Det ville ikke overraske meg at det var det, nei. Men ja, det stemmer. Når du sier det, så har jeg vel sett en sånn oversikt over hvilke farger som gjelder for hvilke dager. Men jeg såpass important at jeg har ikke sånne bånd. Så du har ikke sånne problemer? Jeg har fått et adgangskort som jeg må gå dingle med rundt halsen I stedet. Fancy. Ja. Nå fikk jeg lyst på sånn bånd da. Limpet, flott. Knekk 10 hos Østlingen som han fint kunne åpnet med, og pocket 3 hos Kjø som han fint kunne ha både... Synt en åpning, eller høynet selv, etter at han fikk limpen mot seg, så tar de det rolig. Kjøs fortsatt best på flopp 2-6-9. En hjerter I floppen for Østlingen som har hjertesuten. Kommer det en dame som gir Østlingen åpent striddrag. Kjøs fortsatt best. Han sjekker. Tendensen når det har blitt spilt, ja... På samme måte så jo, har egentlig gått Østlingen sin vei I disse situasjonene. Der han sitter I posisjon og kjøs sjekker. 1000 budet, byr full pott. Et såpass bra kort for Østlingens del at han må fortsette å by her. Har plenty med kort for å finne veien hjem dersom han skulle få action på det budet. Går til Østlingen. Nei, ikke begynne med den diskusjonen der. Det har vi vært det eneste år. Dette Trondheimsgreiene pokerlegen uttales legen. Nå skal disse kommentatorene forstå. Aldri, vi fra Østlandet, og vi sier lege. Jeg på ditt lag, Stig. Bare så det nevnt. Da kan vi jo eventuelt sende den tilbake at hvorfor har vedkommende som har dette nikket valgt å skrive det pokerlegen hvis det skal stå pokerlegen touché, der ligger vi den død jeg tenker den satt det Jeg bare understreker for nye seere. Dette ting vi har snakket om mye før, men her skal vi ta denne først, for Kjøs han flopper striden. Østlingen har hulldrag til samme strid. Kjøs byr 700. Knekt på turn etter at det ble syn.
tenkte på det at synd for Østlingens hånd at ikke det var en hjerter I flopp der, for det ville gitt han en god del flere muligheter. Sjekker, Kjøs fyrer igjen 1600. Vil være veldig dårlig timing hvis Østlingen pønsker på noen muffins her, men han gjorde var kanskje inne på tanken, kan jeg vinne den på en måte. Tok seg litt ekstra tenketid før han kastet. Her kan I bildet her da, Lasse Kjøs som I førersetet I denne kampen for øyeblikket. Kaste Kristine midt sæter seg på også her. Dette her, altså første, den her hadde jeg, diskusjonene her hadde jeg, jeg har hatt hvert eneste NM siden 2011 har jeg hatt denne diskusjonen her. På lufta, med dere seere. Nå trodde jeg du skulle si dere trøndere. Ja, jo, jeg kunne egentlig sagt dere trøndere. Jeg prøvde å være grei med trønderne tidligere da, Stig. Du fikk med det. Prøvde å kjøpe meg litt bonuspoeng tidlig. Nei, det Det jo, de har jo helt rett, altså. Men det vanskelig for oss østlendinger å si det. Ja. For oss så blir det rart, og det høres rart ut når en østlending sier det også. Mitt sæter, eller Natalie sæter, eller pokerlegen. Vi ikke trøndere. Jeg har sagt det før, kanskje et dårlig eksempel, men når jeg synger «Å, jeg vet en sæter» med så mange gjetter, jeg synger ikke «Å, jeg vet en sæter», selv om dere sier sæter, og så vet jeg at det annerledes fordi det skrives med «e». Men dere sier jo sæter uansett, dere sier jo ikke sæter, og det skrives med «e». Altså, det blir jo som at hvis det kommer en fra Toten som heter Ole, så kan ikke vi sitte her og si Ole. Det blir litt mye å holde styr på enn hver dialekt rundt omkring, men de fleste andre som har en eller annen dialekt på en måte høflig nok til å ikke påpeke det hele tiden, mens trønderne de ganske aktive og flinke til det da, at alle skal være som oss. Kristine Midtsæter er jo ikke fra deg. I Trønder I hvert fall, nei. Ok, nå skal vi ta med oss denne hånda her, for det toppar hos Østlingen, Kjøs som hadde knektene, som åpnet da knappen her, og da ble, ja, skal vi se, 700 og syn. 2080 I midten, konge på turn. Litt skummelt kort for begge to, egentlig. Østlingen sin del, altså hadde Kjøs S her, så ville han uansett tatt bedre kicker, og så kommer det en tier. Fra Østlingen føler seg ganske sikker på at han har best hånda etter at det kom sjekk på turn og se på Kjøs han vinner frem skjetonger har ikke lagt dem inn riktig ennå Kjøs ser jo på det som lite sannsynlig at Østlingen har dameknekt I og med at han har to knekter og har blokkere på det, men han syner 2200 og dermed så de tilbake til start. Ja, det var mye spill det for å ende opp akkurat der det begynte. Ja da, Kristine, du nordmøring, og Thomas kaster seg for. Familien hans fra Nordmøre. Hører ikke forskjell uansett på trøndere og nordmøringer. Ja, det har jeg har lært meg å høre forskjellen faktisk, det har jeg. Ish, det ikke alltid jeg treffer like godt. Kommer I fare for å... Ja, nei, vi skal ikke rippe opp I gamle, vi har gjort det nok nå. Jeg tror denne...
Dialektdebatten skummel å rote seg for langt inn I, altså. Det ja, men det har vi gjort hvert eneste år, og det unngåelig. Det, ja, det, det litt av skjermen, det. Det en gjengang. Det litt som rispudding på julaften. Det jo egentlig ikke noe godt, men det har blitt en tradisjon. Sant. Han har lært seg å bli litt glad I det. Oppspill fra Østlingen, Kjøs som forsvarte med konge 5, 9-6 dame I flopp. Østlingen fortsetter etter at Kjøs checket. Det en rute der for Kjøs. Men velger å kaste. Han snakker først. Det til 600. Østlingen har pocket 8. Teller over stekken og tenker seg om litt her da. Mistenker at det kommer en trebet. Som jeg håpet at han skulle ombestemme seg bare syne, slik at du nei, det godt sett, sier jeg til 1650. Vil du meg så vondt, Stig? Nei, jeg vil ikke det, men det jeg ble så irritert over den der sæter-dialekten igjen og det skal gå ut med meg? Ja, der kan dere høre, folkens. Det sånn de man mest glad I, vet du, Kjetil. Det de man ofte lar det gå ut over. Det burde ikke være sånn, men dessverre så det sånn. Tenk på det neste gang, folkens, før dere fyrer opp oppstig med dialekter. Det jeg som sitter her og tar imot. Neida, det ikke vanskelig å se humoren I dette heller, for all del. Men det vanskelig å gjøre alle dialekter fornøyde. Rullerer ikke dere alle, eller det bare samme gjengen? Det bare samme gjengen som på? Ja, det bare to stykker som går på bordet her. Ah, ok. Hvorfor da? Nei, det det alltid. Nysgjerrig ung mann, denne Østlingen. Ja. Vet ikke om det var et fullgodt svar fra Tonje Katrine. Altså, Østlingen spurte jo om hvorfor det. Det Svarte nei, sånn det alltid. Ja. Altså, det der gode, sånn det bare. Ja. Det, altså, jeg har forholdsvis små barn, og den der funker. Hvis du ikke har så mye annet å by på, så sånn det bare. Østlingen jo ung, men han jo en voksen mann, selv om han ung. Altså. Det sånn jeg svarer når jeg ikke helt sikker. Det sånn det bare. Ja, det funker da også. Fortsatt ingen så I chatten ja. Som har klart å pønske ut hvor mye den hoodien koster. Stemmer det, ja. Har du bra kurs? Jeg tar det. Kjøs kjører en litt mer, ja, skal vi si, økonomisk tilnærming til sin topp. Ja, vi går I hvert fall ut ifra det. Hvem vet, kan det hende at denne hoodien her ganske annerledes enn hva vi tror? Skal du ha solbiler her?
Ja. Skulle hatt solbriller. Ja, det ganske sterke lys på TV-bordet. Men heldigvis da så fant man ut at LED, det bra. Det var det jo ikke før, da var det ikke godt nok lys, men det har det jo blitt etter hvert. Og I gamle dager så måtte hun bruke disse her parkannene med svære, varme pærer, ja. Og da var det veldig varmt å sitte på TV-bord. Ja, det har heldigvis blitt bedre, selv om jeg hører det mange som sier at de fortsatt synes det varmt, men om det fordi det faktisk varmt, eller om det for at de blir litt varme I toppen av situasjonen, det nok litt opp og ned. Ja, det litt varmeutvikling, men på de dyreste... Ja. LED-spottene som det her de jo, det ikke rimelige ting dette her så det mindre varmeutvikling enn på billigere varianter ja. Og sammenlignet Nei, med disse parkannene med gode gamle pærer som var kjempestore ja. da, altså det var sånn at da satt du og svetta jeg klar å vente litt til Kjøs åpner 10-6, blinder opp 150-300. Østlingene forsvarer med 7-4 off. To 7-7 Østlingen som flopper tress her. Han sjekker. Kjøs byr 600. Som I utgangspunktet helt riktig, selv om det ser litt rart ut, men han har ikke noe treff, og vi jo for å prøve å få Østlingen til å kaste seg. Ja, har jo initiativ I hånda da, men det jo en flopp som de aller fleste gangene ikke treffer Østlingen. Dette ikke en av de gangene. Otter på turn, kjøs med et hulldrag nå. Østlingen sjekker. Kjøs velger å ta det gratis kortet. Kommer det en sekser som treffer Kjøs, da har han plutselig showdown value. Men det rutter da. Det blir litt spennende å se om han føler han nødt til å syne av et bud, for det kommer nok til å komme fra Østlingen. ...2400 I midten. Vi har jo sett Østlingen overby pott noen ganger. Vi gjør jo det også nå, men bare så vidt, knepent. Selv om Kjøs traff på river her, det slik den har blitt spilt vanskelig å se noe som par I seks har slått. I så fall pocket 5, pocket 4. S2 kanskje? Ja, kanskje. Sånn, men samtidig så det litt sånn at han tenker vel litt at alle hender som har bommet alt mulig rart eventuelt også må by for å kunne vinne her. Men spørsmålet jo da Hva synte Østlingen med på flopp? Det det spørsmålet man stiller seg og kommer frem til at det litt sannsynlig at noen av de variantene var der. I og med at ruteren fylte også, var det jo vrient å finne logiske hender I hvert fall. Ja. Altså S-høy hender har jo en showdown value I en situasjon som dette her, så det hadde Østlingen hatt det, som jo igjen... Kjøs hadde slått med sekseparet sitt på river, så ville nok ikke Østlingen gått I front med Søy. Han ville nok vært godt fornøyd med å sjekke den ned, eller kanskje til og med syne et lite bud, rett og slett gå I check-syn-modus. Østlingen med S10 åpner til 650.
Kjøs syne med knekt 8. 4-6-2. Ingen av spillerne treffer. Sjekk fra Kjøs. Fra Østringen. Og kast fra Kjøs. Og endelig, takk lobben. Denne hoodien koster rundt 700 kroner. Ja. Da synes jeg det et godt kjøp, for den lurte meg. Jeg trodde denne her var mye dyrere. Ja, jeg gikk bare ut fra det hovedsakelig for det du spørte. Men synes ikke det noe upris. Selv om det lenge siden sist jeg kjøpte meg en hoodie, så jeg aner ingenting. Men jeg kan tenke meg at det en pris du ikke behøver å føle deg så lurt av, i hvert fall. Kjøs med konge 4 på knappen. Race. Han åpner. Løper rett inn i knektene til Østringen her. Cirka 7000 cirka. Hæ? Du har cirka 7000 eller? Ja, 6 bak. Østlingen spør jo da hvor mye Kjøs har bak, og det er jo litt fordi han tenker ut en løype her. Han skal prøve å size det opp på den måten at han skal ha på alle penger. På 1800, og da kommer kastet fort. Det en heia-gjeng for Østlingen i chatten på YouTube. Christian Sivertsen skriver Sandra er god å spille poker, men han en enda bedre mann. Ja, da han en fin fyr for å spille poker. Det i hvert fall ingen tvil om at han er god på. Søster Lea, jeg jo ikke skråsikker på det. Jeg bare tar en råsjans og tipper at Lea søsteren til Sander. Hun skriver enig med deg, Christian. Jeg la ikke ut. Hæ? Jeg tok. Jeg springer konge 8 ut. Jeg lærte fort det der med stringbet. Ja, passer på litt mer nå. Ja. Selv om noe sier meg at han ikke hadde fått den samme dommen av Tony Katrine. Nei, det tror ikke jeg heller. Burde hun aldri sagt fra, men hadde nok latt det gå. Ja. Kjøs velger bare å syne med S7. Floppen S-konge knekt. Begge treffer. Kjøs med toppar. Østringen med andre paret. Fra Østlingen etter at Kjøs sjekket. Kjøs syner. Gir på turn. En tredje ruter. Vi vet jo at ingen av spillerne har rute på hånda. Det vet ikke de. Ofte sånn som kan bremse action litt grann. Kjøs sjekker igjen. Kan tenkes at Østlingen velger å sjekke bak her med kongeparet sitt. Hot kontrollere. For eventuelt å
syne et bud I front fra Kjøs. Østlingen sjekker, og så kommer fjerde ruteren. Da det to par for Kjøs. Jeg tror ikke han kommer til å by de to parene I front her, selv om han hadde muligheten til å overta initiativet. Der kommer check-in. Østlingen checker nok. Har vel allerede checket bak. Den går til Kjøs. Jeg så det igjen da. Østlingen ble bedt om å vise først, så det tydelig at de praktiserer last aggressor her. Men jeg mener å ha sett tidligere at det ikke har blitt gjort, men at det Tonje og Katrine, de to gangene vi har lagt merke til det, som har jeg håper å si passet på det. Men hun pleier å ha rett, men det jo forskjellige regler fra turneringsserie til turneringsserie, og til og med fra turneringer til turneringer. Men jeg husker jo, det var en periode hvor veldig mange turneringer begynte å innføre last aggressor, og så ble det, man fant vel ut at det kastet bort mye tid, for det ble ofte en sånn diskusjon, hvem skal vise først? Og da kjørte man tilbake til det at hvis det går check-check på river, for eksempel, så spiller det ikke noen rolle. Da viser man I tur med klokka. Ja. Og jeg spurte akkurat I den overgangsperioden da vi var ferdig til å gå tilbake til det, spurte jeg Sean Little, som jo en av TD-ene her. Det last aggressor eller det ikke Amar? Det ikke last aggressor. Men det var main event da. Ja. Ja. Og det kan være at I denne heads-up-turneringen at det det som gjelder. Men jeg skal passe på å spørre Sean I morgen bare for sikkerhets skyld. Og TDA-reglene jo klare på det. Det ikke last aggressor som gjelder lenger. Nei. Østlingen med femmepar. Best. Gått veldig stille og rolig for seg. Limpet. Pott før flopp og sjekket hele veien til river. Østlingen som byr min bet. Det nok til å få Kjøs til å kaste. Det Østlingen som har kontrollen her. Så at Kjøs nede I 6400 på sitt første liv da. Begge spillerne har fortsatt... Ekstra livet på 10.000 I bakhånd. Kunne du vente hvis jeg sprang på do? Ja, trenger en liten toalettpause? Hvordan funker det? Og klokka står på sikkerhet. Ja, nå har... Men hvis vi begge ikke på bordet. Det helt korrekt, men de kan spørre Floor, og de har jo en egen klokke her. Det hadde ikke vært mulig altså tidligere. Man kunne løpe på do, og hvis motspiller hadde sagt, vet du hva, det greit, jeg skal ikke spille noen hender mens du borte. Men det klart, altså, da må man jo stole på motspiller, da. For, og det hadde vært greit hvis begge hadde vært enige om det. Men hvis de skal stoppe den klokka, så de nødt til å spørre Floor og ikke dealer om det, for det en avgjørelse som de må ta. Så her det ikke Tonje og Katrine som vriende å ha med å gjøre. Det bare utenfor hennes autoritet å godkjenne det. Tipper det går I orden, jeg, med tanke på at disse har en egen klokke. Ja, han har ikke noe valg, ser vi, så. Nei, han løper. Skal vi se. Ja, han vil løpe, og da tilkaller Tonje Floor, og så vil de spørre Floor her. Hæ? Nei, nei. I need the toilet really bad. So what can you... Because I know the clock is running. Mm-hmm. So... Ja, så får vi se hva Floor sier da. Det der spenningen ligger nå. Jeg vet ikke om Sander allerede har løpt, ja. Men... Greit for Kjøs, og alt annet ville overrasket meg, ja. For han veldig trivelig kar. Og da blir det en bitteliten pause mens vi venter på at Sander Østlingen får gjort seg ferdig med sitt fornødende. Det riktig uttrykk, Flåten? Ja, lettet litt på trykket, altså et eller annet. Når naturen kaller, og så videre.
I mellomtiden så kan dere nå stemme I chatten på YouTube. Da må dere abonnere på kanalen for å kunne bidra, men stemme på hvem dere tror vinner denne duellen, Østlingen eller Kjøs. Og da benytter Kjøs også anledningen til å strekke litt på beina, og mens vi får et fint bilde av gardinen på siden av TV-bordet. Dette inngangsdøra vår, Stig? Jeg lurer litt på det. Der har jeg prøvd å finne veien gjennom opp til flere ganger I dag, og tatt feil hver eneste gang. Jeg hadde en sånn ordentlig en selv I stad, hvor jeg hadde en kopp med drikke og noe annet I hendene, og litt sånne ting, og gjorde på en måte kardinalfeilen, da, men jeg tenkte at ja, vi får bare kjøre på. Og bare på en måte brøyta meg inn I denne gardina. Det som litt skummelt at det et par metallstenger som plassert. Trenger ikke fortelle meg om den, for å si det sånn. Neida, det gikk bra, men jeg tenkte på det, for vi ser jo denne gardina I bakgrunnen ved TV-bordet innimellom. Og jeg tenkte at du kan jo være helt dønn sikker på at denne fumlinga mi, den kommer med. For jeg måtte nemlig... Rett og slett rygge ut hen og sette frem meg det jeg hadde I hendene og lage en åpning I den gardina så jeg kom meg inn. Ja, når vi inne på dette her da, så det litt flere ting her, så det kanskje greit å advare de som sitter og ser på nå som enten kommer ned I dagene som følger eller som her og ikke har sett det enda, men I første etasje, for det første når man skal inn på kasino, inngangspartiet der, det gikk jeg rett forbi da jeg skulle inn hit første gang og gikk rundt hele det store bygget for jeg skjønte ikke hvor inngangen var men det altså på den siden som vender ut mot motorveien og det sikkert mange av dere som ville sett det med en gang men jeg klarte ikke å se det så jeg tok meg en skikkelig æresrunde rundt da vi klarte å fortsette igjen så det en ting til også men ja, det kan jeg vente litt med Nå spent Ok, jeg tar det nå, Potter. I første etasje, andre etasje, der det en bar til høyre. Og det ser ut som et veldig stort lokale innover forbi den barn. Jeg vil bare advare dere om at det ikke et stort lokale innover. Det et speil som gjør at det faktisk ser ut som det et stort lokale innover. Og det fort gjort å ta feil av og gå rett inn I det speilet. Igjen, det kan være bare meg, men jeg mistenker at det noen som kommer bokstavlig talt til å gå på en smell der. Ja, for du gjorde ikke det. Det var fryktelig nære. Ja, for uten at vi skal rippe for mye opp I det, så har jo du litt historikk på det feltet. Det faktisk sant. Kanskje du og Einar skal lage en liten sånn der guide til Card Casino? Ja, hvor dere tar oss med litt rundt og viser oss fellene og fallgruvene. Fallgruvene, ja, takk. Vi I hvert fall godt I gang med kveldens siste heads-up-duell. Men det ikke dermed sagt at heads-up-turneringen I nærheten ferdig, for dette her boblerunden, hvor vinneren av denne duellen går til kvartfinalen, som skal spilles I morgen. Vi viser den her på YouTube-kanalen fra klokka 12.30. Østlingen som har opparbeidet seg en ledelse nå, etter at det var Kjøs som hadde best start. Kjøs flopper bunnpar. Gast 4. Og... Blir 400, Østlingen kastet egentlig før Kjøs hadde rukket og annonsere budet. Han trengte det en gang, Østlingen var klar til å slippe den. André Johansen lurer på om vi vet hvordan det ligger han med Åsmund mot Jørstad. Han på fornavn med Åsmund, men ikke med Jørstad. Vi vet faktisk ikke det, André, beklager, men... Oppdateringer vil komme på poker.no, eventuelt andre sosiale medier. Så svaret nei. Skjenk til Kjøs.
Ligger fortsatt med ekstra livet. Kunne vært potensielt større klinsjer, men så har det kommet runout som har bremset det litt grann. I tillegg til at begge to har spilt veldig disiplinert. Og vi ser Kjøs med knekt fem suit åpner knappen, eller var det en limp? Nei, så ut som en høyning, ja. Og til 900, Østlingen har S dam. Og Østlingen setter Kjøs direkte all in. Etter da Blinde gikk opp til 200-400, så har da Kjøs en sånn stack som enten kan trebette all in selv, uten at det vil være noe merkelig ved det, eller som da Østlingen, slik som han gjør her, kan gå all in over. Til en fordel denne mannen. Del å merke på det første livet. Nei, ikke fullt. Men nesten. Østlingen med S10. Han åpner til 850. Så vel Kjøs valgte å ikke forsvare med 7-6 her for en stund siden, men 7-8, eller 8-7, så det var riktig måten, veien å gå. Det kommer en defend, og så treffer han i flop. Ja, uavhengig av hva du skal forsvare med, så er det i hvert fall lurt å floppe seg par. Det hjelper fælt. I hvert fall når motspiller ikke flopper par. Det er sant. Det hadde ikke vært så veldig smart om han var oppe mot en konge her. Kjøs sjekker. 450 er c-bet fra Østringen. Går ganske lite. Kjøs syner. Firer på turn. Det er tredje kløveren. Ny check fra Kjøs. Ja, der kommer checken. Jeg skulle til å si det mulig han hadde tenkt til å gå tyngre på turn hvis det riktige kortet kom, men kløveren gjorde nok at han i så fall revurderte den planen. Kjøs checker, og da er han vel forberedt på og syne et bud her, selv om det kommer nok et overkort til hans par på river. Nå trenger han ikke å bekymre seg om det, for Østringen velger å sjekke. Jon Kyte er inne i chatten og skriver noe, sier meg at Stig gikk i det speilet. Han skriver også kjør da, Østringen. Ja, og Østringen, han er publikums favoritten foreløpig. Det har vært en god del stemmer, og Østlingen har tatt ca. 3/4 av stemmene så langt. Så heia gjengen til Kjøs. Dere må på jobb, altså. Ja, det er korrekt. Men Jon, det er nesten, det var fryktelig nære. Det var kun en noenlunde ok reaksjonsevne som reddet meg. Hvis det er en trøst, Stig, så var ikke jeg så langt unna å gjøre det samme nede i første etasjen. Så når du kommer inn og til venstre der, er det også et sånt speil, og der ankom jo jeg da for første gang, og så ser jeg jo da litt lenger ned i gangen at der står jo Frode Fagli. Så jeg skal jo bort og hilse på han, og ikke så veldig, altså når jeg bare er et par meter unna Frode da, så ser jeg plutselig at Frode står jo til høyre for meg også, i tillegg til rett frem. Da skjønte jeg at det her er noe muffins, så måtte jeg rett og slett orientere meg til hvilken Frode er ikke i speilet, og så gikk det bra. Så
Jeg hadde tenkt å holde det der og der for meg selv, men så tenkte jeg vi får være litt på lag her, at det fort gjort med disse speilene. Kjøs limper knappen, T7s ut, Østlingen høyner med S9 og Kjøs syner. 2500 i midten, kroppen 10, 5, 6, 3 ruter. Toppar for Kjøs. Kan du også skyte inn da, spørsmål fra både Vegard og Håkon Øye om hvor lenge de skal spille i natt, og det til en av disse to har alle sjetongene på bordet. Dette siste duellen for dagen. 550 fra Østlingen, Kjøs syner. Syver på tørn. Sjekk fra Østringen. Og 750 får jobben gjort her, Østringen kaster. Kjøs henter litt tilbake da. Ja, nå det jo det bare 1100 bak Østlingen. Og presidenten i Pokerforbundet, Tobias Leknes, inn og følger litt med på sendingen. Og lurer på hvilken match. Nei, jeg går ut fra at han spør oss. Det kan jo være chatten også han spør. Jeg tror han spør alle, så svarer gjerne i chatten også, men... Du kan jo få lov til å si hva du synes. Altså, nå har vi, altså jeg vil jo først si at alle matchene har jo vært veldig gode på hver sin måte. Men hvis man skal plukke ut en som har utmerket seg for din del, Kjetil? Ja, som vi har vært inne på da, det har vi hatt fire ganske forskjellige matcher. Og det seg selv synes jeg har vært ganske interessant. Men for meg personlig så lurer jeg på om ikke det var Gjørstad mot Vedda altså, som jeg hadde mest utbytte av for min del. Det var veldig interessant å se litt hvordan de tenkte og spilte. Men jeg har koset meg stort med alle duellene vi har hatt på TV-bordet vårt i dag. Ja, det har jeg også. Det blir litt sånn, altså hvilket barn liker du best? Men ja. Ja, altså jeg er jo sønn nummer to av fire i min familie, så jeg har jo hørt at det har blitt påstått at det er et umulig spørsmål, men jeg er jo ikke enig i det, for jeg er jo selvfølgelig overlegen mine tre andre brødre, og det er jo åpenbart å se for alle, mener jeg da. Men ja, utad skal man kanskje være litt forsiktig med sånt. Og så må vi også huske på at denne matchen enda ikke ferdig. Nå det kan skje mye. Ja, det kan det. Og nå har vi jo hatt de tidlige stadiene hvor de har sittet veldig dypt. Og etter hvert, de har jo dette ekstra livet som skal veksles inn. Og det kan jo fortsatt eksplodere her. Jeg synes jo begge to har gjort en veldig god figur. Tobias sier han litt interessert i å følge med hvordan hans overmann gjør det videre, og det jo mannen i bildet her da. Det jo Sander Østlingen som gjorde et lite comeback mot... presidenten tidligere i kveld. Ja. Men jeg synes jo også Elisabeth Tilde sin tredje runde match var veldig, nei unnskyld, andre runde match var veldig interessant, for der var det to spillere med vidt forskjellige spillerstiler, og hvor man på en måte fikk litt illustrert altså, hva skal man si, det med litt sånn magefølelsespilling mot mer teoretisk tilnærming. Og i dette tilfellet var jo den teoretiske tilnærmingen som gikk særlig ut av den duellen, men det jo ikke alltid sånn, og det kunne like gjerne ha snudd også i den. Det jo det som så fascinerende med disse heads-up-matchene. Jeg har jo fått noen eksempler på det, at det som har...
tilsynelatende vært litt overkjøring fra den ene siden, så har det snudd I løpet av et par hender, så endrer alt seg. Og ikke minst hvordan dynamikken I spillet påvirkes av uplines og sånne ting. De starter kampen veldig dypt, og etter hvert så blir det såpass dyrt at det ikke så alt for mange avgjørelser å ta. To veldig, veldig forskjellige stiler av poker som vi har fått mange eksempler på. Kjøs lippeknappen med 5-3. Jeg tror ikke jeg klarer å få Kjetil til å si hva den hånda egentlig kalles. Han har en aversjon mot det, så vi skal la den ligge. Treffer da femmeren, og det gjorde også Østlingen, og så kommer det en femmer til på turn. Begge spillerne med tress nå. Det en liten mulighet for at kicker kan komme til å spille her, og da da frykter jeg litt grann for Kjøs sin gjenværende 7000 med 2400 I midten. Ja, ok, Østlingen byr 600. Jeg tror nok Kjøs kommer til å gå over her. Jeg kan jo selvfølgelig ta feil. Jeg har gjort det mange ganger før. Litt av grunnen til det to hjerter der. Skulle det være slik at Østlingen var på drag, så skal jeg prøve å få det til å koste litt grann. Kjøs gjør meg ikke til skamme. Han går til 1600. Østlingen kan nok være inne på samme tanker, eller begge kan jo ha tenkt også toppar på flopp. Nå to par. Det vil jeg mest sannsynlig få betalt av. Spesielt med dette bordet med to hjerter. Det må man også tenke på. $5,400 bak hos Kjøs. $4,000 I midten. Østlingen tenker ikke på om han skal kaste her. Det han tenker på om han skal bare kallsyne, eller om han skal gå over og sette Kjøs all in. Vi vet jo at da vil han få syn. 2,6. Vi får clickbacken her. Velkommen til 2010, mine damer og herrer. Dette har jeg ikke sett siden da. Jeg har sett det noen ganger, men veldig sjelden. Dette noe som igjen har blitt reintrodusert litt grann. Jeg har jo vært gjennom en liten periode på et par år nå, hvor de gangene vi har sett dette her sånn, så har det gjerne vært fordi man har fått gjort en feil. At man har lagt feil skjetonger. Se på Kjøs. Hvordan tolker du dette her nå? Nå skal resten på Åkesson. Det vet vi jo kommer til å skje. Men det jo artig å se de sitte og tenke litt på det her da. Men mindre om at Kjøs, skulle han gå tapen ut av denne her, hvilket han ikke nødvendigvis trenger å gjøre. Det veldig mange kort som gir deling. Men der kommer det på, og Østlingen bare dobbeltsjekker at han har en femmer og syner. Så tre vinnere for Kjøs. Han trenger en treer, og så det en rekke delingskort. Ja, alle de høye korta hovedsakelig da. Ja, så kommer det 2, 4 eller 6, så vil det bli Østlingen, men det skjedde jo ikke, for bordet parret seg. Og da det fullt hus på begge to, så da blir det chop. Kan vi skyte inn litt oppdateringer? Har vi fått litt hjelp ute fra gulvet, og der får vi høre at Oskar Bilstad, han har tatt seg videre til morgendagens kvartfinale på bekostning av Elisabeth Hille. Ja, følger opp da Norgesmestertitlen for ikke alt for mange ukene siden, med da en cash I live heads-up-øvelsen. Sikra rett I overkant av 2500 euro da, før kvartfinalen spilles I morgen. Da var det stopp for Elisabeth Hille. Vi snakket jo om den matchen tidligere. Østlig.
terrengen. Ja, åpnet han der. Jeg synes Kjøs bare checket. Ser ut til å ha vært en minimumshøyning og syn utifra pottstørrelse, ja, i hvert fall. Ja, men jeg synes jeg så at Kjøs checket, og det betyr i så tilfelle at tøstingen limpet. Han checket floppen, vil jeg tro. Ja, var det så tidlig? Ja, det hang grafikken litt etter. Ja, beklager jeg så ned her. Det kan nok være. Det riktig det. De spiller jo lynraskt når de først i gang disse to her, så jeg skjønner godt grafikken, jeg. Ja da. Ta litt tid, da var det nok det som skjedde. Kjøs med to par da. På flopp. Da får han ikke noe særlig ut av Østlingen. For Østlingen disiplinert har sjekket bak her. Jeg tenker vel kanskje at knekt høy kan ha showdown value slik som Kjøs spilte, for det vil være litt sannsynlig at Kjøs, ikke helt usannsynlig, men litt mindre sannsynlig at Kjøs har et S. Jeg er egentlig ganske rimelig sikker på det hvis Østlingen da viser seg riktig at han åpner knappen, så hvis han hadde tenkt at han ikke hadde showdown value, så ville han lagt inn et C-bet. 5-5. Der får vi i hvert fall en limp på knappen. Vel, var det ikke det? Eller la han bare i en lille blind, kanskje? Det var det han gjorde. Det er ikke noe limp det der. Det er vending til 1200. Blinde på 250-500. Og Erlend er ute i lokalet, hører jeg. Floppen 3-4-5. Kjøs som flopper... Treer par hadde da S3. Østlingen med dame 10 som forsvarte storeblind. Sjekker. Kjøs byr 600 og får kast. Og denne Erlend jeg snakker om, han har jo en latter som de fleste som har sett på pokerinnom før kjenner igjen. For når han først får litt latterkrampe, så hører man det. Det er... Det er veldig gøy, og Erlend er fullstendig klar over det og synes det er gøy han også, så dette er det man med. Det er som alltid topp stemning, det er bra det. Nå blir jeg sittende og hører etter når den latterkrampa gir seg. Østlingen med dame 7 på knappen. Han som denne gangen limpet inn. Kjøs sjekket 9-2. Kjøs treffer på toeren og byr ut i front rett inn i Østlingens damepar. 500. Østlingen syner. Nei, en kløver der for Østlingen også, så hadde bakdør første drag. Ikke noe lenger når det kommer en 10-er. I stedet plukker Kjøs opp et hulldrag til strid. Sjekker. $2000 full pott fra Østlingen, eller bare pott som noen ville sagt, som André Byberg ville sagt. Det er litt skummelt med masse ruter og den slags her også. Bunnpar og bare et hulldrag her, det blir for tynt. Og nok en gang da, så er de veldig, veldig jevne. Håkon Øye, Kjetil, lurer på om det er noen kjendiser som er med å spille poker. Ja, det er det jo.
så jo spørsmålet hva, hvor legger vi lista og så videre. Akkurat i heads-up-turneringen så det vel ingen som kjendiser i den forstand at de først og fremst kjent for andre ting enn å spille poker. Og der såret du manges ego. Ja, det kan nok hende. Men det mange jeg ville sagt kjendiser i pokermiljøet. Det det jo i hvert fall ingen tvil om. Men jeg går ut ifra da at spørsmålet går litt mer på den... altså de vi har hatt med tidligere år, så har vi jo hatt med type Jon Garev, Magnus Carlsen. De som kjent for andre ting enn å spille poker. Ja, som jeg sa. Så, dem ingen av i heads-up-turneringen i hvert fall. Meg bekjent, men mindre de kjent for noe annet som jeg ikke vet hva. Jeg tipper det dukker opp noen når vi kryper mot main event. Neste uke så skal du ikke se helt borte fra at det noen som kommer. Vi har jo, hun spilte vel ikke turneringen, men Line Meister har vi jo snakket om før i dag, så hun er jo på plass. Kjøsbyre 1200. Ikke to denne gangen. Akkurat nå så det bestående. Det litt hulldrag der for Østringen. Vi vet jo at han har to overkort til kjøs sitt par. Det vet han ikke selv. Tar en liten bareopptelling her. Og høyner til 2600. Kjøs kaster. Fått et annet spørsmål fra Anders Vattengård om man kan veksle inn ekstra livet med det samme. Der har jo pokerpresident Tobias Leknes svart det kan man veksle inn når som helst. Så hvorpå Anders Vattengård følger opp med hvorfor gjør ikke de fleste det egentlig? Så tenkte jeg først for å se om det kom et nytt svar fra Lektor Leknes der. Men siden han ikke svarer så kanskje du vil... ta den sting? Ja, da, jeg kan gjøre det. Altså, tingen at hvis motspiller ikke veksler inn sitt ekstra liv, så i utgangspunktet samtidig som deg, så kan du uansett ikke vinne mer enn 10.000, og da er det egentlig ikke noe særlig vits. Så har du igjen, vi har jo sett det flere ganger i løpet av dagen i dag, at de fleste har lent mot den tendensen at de spiller seg ferdig med det første livet før de velger å ta det andre, med et unntak, og da var det litt mer for å fylle opp, og det var da Frode Fagerli vel mot Morten Klein, hvis jeg ikke husker helt feil. Og det er jo også argumentet for å gjøre det da, for å kunne få maks hvis du først enten plukket opp en veldig god hånd eller kom i en situasjon hvor du ville få full dobling, potensielt dekke motspiller, slik at motspiller måtte veksle inn sitt ekstra liv. Og her blir det litt sånn hva du foretrekker, hva planen din er, hvordan har du tenkt å spille. Altså hvis du lar deg falle ned til, ok, la oss si halv startstack som jo har 10.000 til 5.000 på dette nivået, så er det 10 ganger storeblind, så det avgjør litt hvor du er i matchen også, og da er det dette her med at da kan du gå direkte all in, pushe på med, ja, egentlig mer enn 10 ganger storeblind også, trenger ikke å la det falle så langt ned, og gjøre det med stort tell, samtidig ha det ekstra livet i bakhånd. Du kan ta litt høyere sjanser uten at du vil være ute av turneringen. Så det er veldig mange ting å tenke på. Det blir litt hva man foretrekker selv, og hvilken, ja, strategi man har lagt i forhold til, altså hvor mye synes man det er verdt å kunne presse på når man er nede på en størrelse hvor du kan gå direkte all in før flop. Det gjorde jo Frode Fagerli med stort hell mot Morten Klein, presset han skikkelig på det stadiet og gikk all in med et, ja, bredt spekter av hender, som Sjåvik ville sagt. Ja. Jeg har jo sett noen situasjoner i dag med spill som vi i hvert fall har trodd ikke ville foregå på samme måten dersom det var for turneringslivet, ikke bare for den første kula.
ska vi se lite ut I salen här då. Nu är det ju en del av disse heads up matcherna vi ser nu som inte har kommit lika långt på klockan som den vi har på TV-bordet. Och TV-bordet fick en egen klocka, men där ser vi Espen Ullen Jørstad sitter bland annat. Var ju efterlyst. Ja. Och fick vi ikke, så vi kan akkurat stackstörelserna här. Det var inte så lätt. Nej. Men att han och Åsmund Holvik fortsatt håller på med sin kamp, det så vi. Och Morten Lie och Frode Gerhardsen satt ju där fortsatt. De startade opp trend samtidigt som disse två här. Ja, de var faktiskt ända tidigare ute. Ja, okej. Okay. Ja, för vi blev väldigt förvirrade för vi var säkra på att det var kampen vi väntade på från den förra runden. Ja, det stod men, 17 deltagare igen på tavla ja. Så vi trodde att det var där det låg. De hade rätt och slett bara satt igång med sin kamp så där var det nog någon förespörslor att de hade en god grund för det så fick de lov till det av turneringsledelsen. Kjøs som limper in 10-6 ut. Østlingen checkar 3-2 I storeblind och träffar. Har bästa hånden akkurat nu. Check, check. To par for Østlingen. Hulldrag for Kjøs. Etter at det kommer en treer på turn. Får nesten ta med det også da. Ny check fra Østlingen med sine to par. Kjøs checker bak. Kløve 7 på river. Fra Østringen og Kjøs kaster. Da hørte vi det. Blinder opp. Spiller 300-600. Det går fort opp her, altså. Men det har jo da vært kvarter. Det føles innimellom som at tida går fort. Men nå har de jo sittet og spilt I... så fort och fort I nästan 2 timmar Kjetil så ja, sant det. Det har varit många händer. Ja, det är långa 3 kvarter för att ja. Säga sånt. Det känns lite som där vi har varit. 68 händer. Ja. Det tar ganska lång tid att få in 68 händer hvis du spelar full ring. Och här ser vi jo det då så nu går vi över I en sån all in fas. Selv om de da har ekstra livene sine bak, så I stedet for å veksle inn ekstra livene og spille dypere, så ser det ut at de foretrekker da å gjøre det sånn. Eller det jo Kjøs da som den som nødt til å veksle først her, for Østlingen har jo ikke noe behov for å veksle inn sitt ekstra liv så lenge han dekker Kjøs. Da ser vi Andreas Hagen og Øyvind Larsen helt til høyre I bildet I hvert fall. Simon Solberg og Morten Antonsen lengst bak. Ja, det Espen Sandvik vi ser ryggen på der? Han, var han en av de spillerne som var med? Nei. Nei, jeg tror du... All in? Ja, okay, nå skal vi konsentrere oss om dette for Kjøs all in med 9-7 for Østlingen. Det selvfølgelig litt fristende, men... valgte å la være. Da må det ha vært Sverre Rydning og Thomas Haverstad-duellen, som var den siste vi så der. Det kan det være. Jeg var litt usikker på... Jeg så ikke helt hva det var du så, Sandvik, så jeg vil ikke si noe, men det kan stemme. Neida, det var rett og slett bare ryggen og bakhodet til en spiller som satt et stykke unna, så det... Det var ingen tydeligere kjennetegn enn det. Men litt sånn eliminasjonsmetoden utifra duellene som igjen, og hvem vi så der, så kom jeg frem til det at det måtte være Rydning mot Haverstad. Så jo ingenting til Niklas Tangen Klein mot Simen Kinn Gulbrandsen der da. Så kanskje den matchen allerede ferdig, eller så satt de litt lenger bak I rommet kanskje. Glimt fra Østlingen med 8-7, Kjøs sjekker 10-6. Treff for Kjøs, åpen stridrag for Østlingen, nå også treff for Østlingen som har beste hånda også nå.
Ruteren varm I den stokken her I hvert fall. Det har vært voldsomt mye ruter I det siste. På fire til flush I bordet så tar de det veldig stille og rolig her. Konge på river. Østlingen fortsatt best. Kjøs har treff på sekseren. Det har showdown value. Han sjekker, Østlingen sjekker bak og Østlingen vinner. Mannklan skriver at kjedelig at Hilde ute da. Like best at damene kommer lengst. Ja, Monica Vaca kom jo lengst av alle I headsetten på Gardermoen I fjor høst. Morsomt. Eneste ubeseiret spiller da. Høres kanskje rart ut, og, eller høres ut som en selvfølge kanskje, men der kjørte du et headsup-format da, som kalles for Monerad-systemet, hvor du faktisk kunne tape en headsup-match og fortsatt være med I turneringen. Så det vi snakker om som ekstra liv her får en litt annen betydning det da. Nå Siri I gang igjen her. Nå da må du slå av hun, Siri. Altså. Jeg tror hun skal få fred for kvelden. Ja. Den nye serien vi hadde ganske tidlig I dag, så sa Kjetil at det var I situasjonen I det som skjedde på pokerbordet, så sier Kjetil jeg redd for at, og så plutselig bjød Siri inn og sa jeg lei meg for at du redd. Ja, omtenksom. Og, ja, veldig. Det dårlig kombinasjon når du kommentator og har en sånn smartklokke med lyd på flåten. Det er som om egentlig hvis du først skal spise noe, så bør du helst spise noe som ikke lager lyd. Så sukkertøy og potetgull og sånne ting, det ikke god pokemat. Dette her samme med smartklokker. Det helt enig. Jeg har jo lært meg det at bacon crisp og TV-kommentering, det en veldig uheldig kombo. Så 4-2, sier vi Kan hende jeg skal klare å tilpasse meg. Jeg ikke så god på oppdragelse av Siri, så kan hende jeg må ha noen tips der. Og se her, Kjøs med denne matchen sitt første SE-par. Nå vet vi ikke hva Østlingen har, det får vi vite nå hvert øyeblikk, for han satt og fulgte med på noe som skjedde ute I salen. Det jo mange venner og bekjente som sitter og spiller. Ja, ok, det Og så blir det kast fra Østlingen. Da fikk vi aldri vite hva han hadde. Kjøs gikk direkte all in med hestene. Og nå har vi fått en oppdatering til på de andre matchene I denne runden. Sorry. Øyvind Larsen, den doble norgesmesteren fra nettopp headsup-turneringen, som vant back-to-back. Han har slått ut Andreas Hagen. Jeg må bare, altså det jo helt riktig, han vant jo headsup to ganger, men han jo trippel norgesmester. Han vant jo en online-titel I Fixed Limit, var det vel, for noen år siden? Det absolutt, det skal vi ikke glemme. Okay. Den doble headsup-norgesmesteren, må han I så fall spesifisere. Det en mann som jeg tviler på. Det noen som har veldig lyst til å møte I kvartfinalen I morgen. Østlingen med 8-6. Velger å limpe. Kjøs har knekt 10 og har fold. Skulle til å si fold equity og straffe limperen her. Jeg synes det litt interessant når Kjøs velger å spille shortstacken og kjøre pushfold-strategien her. Om han rett og slett føler at han sliter mot Sander Østlingen, at han synes det greit å kjøre litt høyvarians her. Ja, men samtidig nå han jo litt bedre etter forrige pott, men han hadde jo ikke så mange big blinds bak når han gjorde det sist. Dette går han direkte med konge 3. Ja, men det var jo poenget, at han ikke velger å hente inn 10.000 til for å ha mer spillestyrke I stacken sin. Ja, det riktig. Det var jo det vi snakket om, som man kan bruke som en strategi, altså sånn, tenke sånn, nå kan jeg bare pushe på med
veldig mange alternative starthender, og får jeg syn, så jeg forhåpentligvis to levende kort, at jeg ikke dominert, og hvis jeg da kan jeg uansett få en dobling, da jeg 40%, og hvis ikke, så har jeg dette livet bak. Det nok tankegangen der. Ja. Men hadde det vært en type duell hvor Kjøs hadde hatt litt kontrollen, da, men endt opp som shortstack på grunn av en smell her og der, så tipper jeg han hadde vekslet inn ekstra livet. Men nå tror jeg ikke han føler han har noe stort overtak i spillstyrke, så da er det greit å ha økt varians. Så svarer Østlingen umiddelbart. To kan spille dette spillet. Skjønner hva som i ferd med å skje, og gjør det samme med 8-7 suit. Setter Kjøs all in. X2 off for Kjøs. Og så kaster han knappen, og det sånn taktisk manøver, så det egentlig kanskje ikke så dumt vise at det noen hender du kaster også, men dette her jo Sander Østlingen fullstendig klar over, og det på en måte, det betyr ikke at Østlingen ikke kapabel til å tenke at neste gang Kjøs sitter på bøtten, så og han går all in, så kan det fortsatt være hva som helst. Men det i hvert fall å gi den der lille indikasjonen. Det ikke alle spillere som like erfarne eller rutinerte som Sander Østlingen og Lasse Kjøs. Så mot en del motstandere så vil jo det være et taktisk klokt grep, og gi inntrykk av at du kaster faktisk noen hender også. Da får vi deal og bytte igjen. Hvor ofte bytter dere? Lurer på om man har en sånn indre dealer i magen, som man rett og slett litt nysgjerrig og, for å planlegge litt her. Du og jeg, vet du, Kjetil, vi begynner å bli så gamle nå at vi glemmer hvordan det å være ung og nysgjerrig på verden. Vi har sluttet å bry oss ved. Det sånn... Det jo ofte sammenheng med intelligens også dette her, at man gjerne vil vite ting. Nå Kjøs all in, dame 6 løper inn i S2 suit hos Østlingen. Vi bare har nøyaktig kant her og har egentlig allerede synt her. Der kommer synet. Så Østlingen, det akkurat den situasjonen vi snakket om. Kjøs, han har dame 6, to levende kort, og da 40%. Østlingen har S2 suit, det 61%. Dette har jo litt med også at Kjøs har hjertet på hånda selv, så han blokker hjerterne. Og så en sekser der, men du skulle holdt det kameraet litt lenger. 4-6-9. Kjøs med beste hånda akkurat nå, og nå jo Østlingen som må dra på. Det en hjerte der, men akkurat nå det test på turn. Og da må Kjøs ha dame eller 6 for å slippe å veksle inn det siste livet. Femmer på river. Østlingen som da spiller på 20.000, Kjøs får 10.000 skjetonger. Men nå det hans siste mulighet. Det fan da. Da skal han spille med 17 ganger storblind som vi ser her da, 10.000 mot Sander Østlingen som har 20.000 og ekstra liv i tillegg. Det en utfordring det. Anders Vattengård stiller spørsmål som de av dere som skal ned til Bratislava og enda ikke har registrert dere på nett, for det en mulighet man har. Da tenker jeg ikke på til turneringene, men til kasino her, for når det blir storinnrykk på spesielt tirsdag og onsdag, kommer det til å bli et voldsomt press, og da har man et alternativ. Anders Vattengård
har fått med seg det, så han lurer på hvor finner jeg kasinoregistreringen. Han planlegger å regge seg på forhånd. Ja, hvor finner man egentlig den? Poker.no er svaret på alt. Det er rett og slett så enkelt, for det, ja, jeg gjorde den forhåndsregistreringen. Det er enkelt og greit. Gå fort unna og sparer deg for mye tid senere. Så gjør for Guds skyld det. Ligger blant annet en nyhetssak om man scroller litt grann ned på nyheter. Ellers så er det vel også å finne på noen av de andre informasjonsfanene der. Men det vil underlette alt. Og, ok, vi kan gjøre en avtale. Hvis det skulle bli lange køer, og du er en av de som måtte stå i kø og ikke har forhåndsregistrert deg, hvis du kommer til meg og sutrer over at du har lang kø i reggedesken, så blir det samme. Det blir behandlet på samme måte som en bad bit-historie. Da snur jeg meg egentlig og går. Det er enkelte ting som du aldri får endret på. Det er at pokerspillere, at de forteller bad bit-historier i pausene, det er en tapt kamp. Det har jeg skjønt for lenge siden. Østlingen byr på treffet sitt, og Kjøs kaster. Blinder opp 400-800. Det er egentlig dårlige nyheter for begge to. Det blir litt mindre rom for spill, men akkurat nå så er det ikke til å komme unna at det er dårligst nyheter for Lasse Kjøs. Spiller på 10,5 ganger storeblind. Og går all in uten at vi vet hva han går all in med. Østlingen har 5-3, så her tror jeg det blir kast. Har et oppfølgingsspørsmål fra Vattengård her direkte, siden vi var inne på dette. Han lurer på om det koster penger å komme inn på kasino, da. Det gjør det ikke. Det er helt gratis. Og har også linken til forhåndsregistreringen har blitt delt i chatten på YouTube. Så da er vi i gang der. Fem-tre igjen for Østlingen. Skal Kjøs få skjenk her da? Eller skal du finne på noe spill nå, Østlingen? Det vil være veldig... Ja, han velger å limpe. Kjøs med 11 ganger storeblind nå. Han velger å sjekke bak. Har nok litt grann... Vi synes det virket litt mistenkelig, den limpen fra Østlingen, selv om vi vet han var dønn ærlig. Toppar for Kjøs, ikke stort der for Østlingen. Kjøs sjekker. Vi får se om Østlingen legger inn et C-bet her. Det er ikke hans flopp i det hele tatt. Har ikke noe showdown value. Prøver en kule på 800. Vi får se om Kjøs bare slipper. Trenger ikke å by mer for å få Kjøs til å kaste nødvendigvis. Og her kommer det. 800 fra Østlingen. Vi vet at Kjøs skal ingen vei. Det er bare spørsmålet hvilken vei han velger å gå videre i hånda. Han går all in, og Østlingen er borte. Her kommer nyheten inn om at Espen Ullen Gjørstad slo ut Åsmund Holvik. Ja. Er da i pengene også han. Den regjerende verdensmesteren i main event. Jakter sin første Norgesmestertitel. Det blir spennende å se. Det er tøft beite altså, som er igjen. Jeg tror vi kommer til å få noen veldig interessante kvartfinaler i morgen. Utvilsomt.
Kjø som limper inn nå med 9-7 suit. Østringen sjekker 7-5 I storeblind. Floppen S, konge 3. Ingen av spillerne treffer. Østringen har allerede sjekket. Kjø spyr 800. Det på en måte ikke noen muligheter hos Østringen I den hånda der på den floppen, og da kaster han. Posisjonen kjekt å ha. Kjøs kommer seg litt over startstekken da, fra det siste livet sitt. Vekslag en 10.000 da. Kjør seg litt I det gryne skjegget. Det ikke... Barbert seg ikke I dag tidlig, eller det kan jo være, det finnes jo menn som har mer skjeggvekst enn det jeg har. Østringen også, en litt sånn røff look. Eller det kanskje å dra det litt langt, men har I hvert fall litt ansiktshår. Jeg husker ikke hvilket år det var, men det var et VSOP-finalebord som... dro ut såpass lenge at det ble etter hvert vist bilder av den ene spilleren hvordan han så ut kontra hvordan han så ut da finalebordet begynte og da hadde han faktisk grodd skjegg mens han satt og spilte på finalebordet Ja, så bølger dette frem og tilbake da etter noen limpede potter at det Den som blir minimum som regel tar ned denne her, men nå har jo Kjøs et hulltak til strid, men samtidig blir det litt for risikabelt. Så Østringen tar den. Vel å merke med matte høy. Litt av en utfordring du har foran deg, Lasse Kjøs, for det holder ikke å bare vinne en stor pott her. Ja, det gjør jo ikke det, men får han dobling, så han jo chipleader. Ja, da vil det jo bli spennende å se hvor lenge Østlingen venter da, før han eventuelt veksler inn sitt ekstra liv. Nå får Østlingen skjenk. Det spiller ikke noen rolle om jeg viser, men jeg må legge den inn I firkanten hver gang, er det sånn? Ja, fordi at det med film skal lese den. Ja. Må vi liksom ta de fra hverandre, så det går med. Ja. Jeg liker, altså jeg har allerede et veldig godt inntrykk av Sander Østringen. Jeg liker den nysgjerrigheten han har også. Han spør om ting som han lurer på. Fordi han nysgjerrig på hvordan ting fungerer og hvorfor skal jeg gjøre det. Han gjør ikke bare som han får beskjed om, han vil gjerne vite hvorfor. Og det en utrolig god egenskap. Ja, han slår meg som en sånn, hva skal du si, den der work smarter, not harder typen. Som finner ut av hvordan det henger sammen og hvordan du kan takle problemene på best mulig måte. Igjen limp før flop. Konge 10-2. Kjøs best med knekt høy. Østlingen, han får muligheten etter at Kjøs har sjekket og byr minimum 800. Og Kjøs kaster. Og nå har vi fått inn resultatet av PokerNM sin undersøkelse også, som... var til seerne, hvem vinner duellen? 72% av de som har stemt tror at Østlingen går seirende ut, mens det 27% som tror at Kjøs går seirende ut, men så det litt misvisende, for Østlingen var jo chipleader på det tidspunktet, og har jo bygd jo en større chipleader etter hvert. Det et godt poeng, altså. Det et kjent fenomen, det at det finnes en og annen medgangssupporter der ute. Ja, det var
plutselig fikk Manchester City veldig mange norske fans da de begynte å gjøre det bra. Før det så var det bare Johnny Lodden i Norge. Og nå har det garantert blitt enda flere Arsenal-fans gjennom denne sesongen. Ja, det mange som har mye å slite med her i livet. Og noen velger å ta på seg flere byrder. Hos Østlingen som snakker først. Cirka 10. Hæ? Cirka 10. 8,5 eller noe sånt. Ja, men jeg tror Østlingen spurte hvor mange big blinds det var. Ikke kan ikke forestille meg at han ikke har datamaskinen sin innstillt på BB. Eller softwaren, får vi nesten si da. Ja, vi var jo inne på EDB-utfordringer her tidligere, så husker jeg hadde tekst- og maskinskriving som valgfag på ungdomsskolen. Det er jo noe du faktisk har fått litt bruk for, er det ikke det? Jo, for all del. Jeg tipper at det faget ikke eksisterer lenger. I hvert fall ikke i samme format og navn. Da satt vi og skrev på gamle skrivemaskiner. Men for all del har definitivt kommet godt med det. Kjøs som limper S. Konge. Og oppnår resultatet han ville, og best mulig situasjon for Kjøs, for Østlingen setter Kjøs all in med konge 2 og er dominert. Stort bedre situasjon enn dette her er vanskelig å finne. Som vi ser, 77% vinnersjans. Det er hvis han hadde hatt Østlingen dominert på begge suits, da hadde det vært en enda bedre situasjon. Kongepar mot konge 2 er faktisk den situasjonen hvor du dominerer hardest preflopp. Begge treffer i flopp. Østlingen har spar. Ikke noe mulighet er nå lenger. Nå treffer en toer, da. Kun en toer som slår ut Lasse Kjøs. Og det er en syver. Og får full dobling, André Byberg. Håper du ser på nå. Ja. Jeg fortalte han i en pause her i stad at vi hadde pratet om den på sendinga, og at vi sa at han alltid så sur ut. Det stemmer jo ikke. Nå velger Østlingen å veksle inn sitt liv også. Det betyr at de er helt identiske her. 20 000 mot 20 000. Og nå er det akkurat som å nullstille helt. Alle setongene er i spill. Var det helt likt da? Begge da med 25 ganger store blind. Jeg tror ikke det er så mye lenger, for nå har de spilt 400-800 en stund. Ja, det har de faktisk gjort. Jo bedre underholdning vi lager, så har vi større sjanse for å komme dit neste gang. Trives på TV-bordet, Sander Østlingen. Kunne godt tenkt seg å komme tilbake. Østlingen har enda ikke fått oppdatert chipkanten sin. Det kommer nok hvert øyeblikk. Ja. Ikke noe treff der. Kjøs sjekker. Østlingen ser sitt snitt med flushdraget sitt til å bli 800. Og får kast. Det skal jo
I hvert fall også tas med da, at vi har jo da vist en utvalgt kamp fra hver av de fire headsup-rundene, og vi har tatt en av de seieste kampene hver gang. Ja, vi har faktisk det. Vi har truffet godt der. Det bra det, så ikke vi ender opp med mye plunder med unødvendig lange pauser og opphold I sendinga, så I fare for å jinxe det for morgendagen, så har vi fått det til bra I dag. Kjøs snakker først, ser ned på 10-2. Og her vi på hånd 91 da, da vi jo I samme landskapet, nå jo 108 som rekorden, og vi var nære på å skulle ta den I forrige duell. Østlingen limper inn med 10-7. Kjøs har 9-2 og tjekker. Åtte, knekt. Som så ofte før, så det ingen som treffer. Det en del parabord I dag. Kjøs har tjekket. Så skal Østlingen by 800. Alt annet ville overrasket meg. Skal Kjøs kaste. Alt annet ville egentlig overrasket meg, men det kommer nok til et punkt nå når de har vekslet på å gjøre dette her, hvor en man tenker at, nei, ærlig talt, ikke hver eneste gang. Nå skal jeg prøve å spille tilbake bare for å teste det. Prøve noe nytt. Og da har blindene gått opp, spiller 500-1000. Vi tar med at Simon King Gullbrandsen har slått ut Niklas Tangen Klein. Ja, altså, Simon King Gullbrandsen husker jo veldig godt hans heads-up-duell mot Per Arne Dahl I 2017 I Dublin. Ja. Han var veldig skuffet over å tape den heads-up-finalen. Og han dypt igjen da I heads-up. Ligger på 32. Plass da på adelskalenderen for heads-up-turneringene. Kommer nok til å klatre ganske greit der. Nevnte Per Arne Dahl på 23. Plass med bare to registrerte deltakelser. Det hjelper godt med en seier. Det gjør seg det altså. I tillegg et ganske stort felt også det året, hvis ikke jeg husker helt feil. Det stemmer godt, ja. Du får godt med rangeringspoeng for en førsteplass I Norgesmestertitel. Østlingen gir Kjøs skjenk. Lang dag, selv for de som han litt tyngre guiden. ja, jeg begynner å kjenne det selv. Jeg var tidlig oppe og tok toget på det jeg kaller midt på natta, da, klokka 5, som andre kanskje ville kalle tidlig på morgenen. Hvor går skildet der? Ja, det litt sånn vrient. Det natt for meg også. Ja, det det. Før klokka 6 natt. Det ingen tvil om. Kjøs åpner og får kast. Fikk jo en ny giv når han fikk doblingen sin.
tilbake til likestilt. Det fort gjort at når da samtidig motspiller som har hatt en ganske solid ledelse nå må starte fra scratch igjen, så det veldig ofte at spilleren som fikk doblingen i heads-up da vil ha en ny giv og gå på litt mer, og aggresjon, det en vinnende strategi i heads-up-spill. Østlingen ser ned på S-dam. 9-5 suit hos Kjøs. Velger å forsvare. Har 17 ganger storblind bak. Østlingen står fortsatt ja, med 8900, men vi så vel at han vekslet inn med det blotte øyet, gjorde vi ikke det? Jo da. Jo. Jeg legger til 10.000 der. Østlingen som flopper klokkereit, han flopper nesten litt for godt. På en annen side, to S i bordet gjør det jo mindre sannsynlig for Kjøs sin del at Østlingen skal ha et S på hånda, men dette har jeg gjentatt mange ganger. Mindre sannsynlig betyr ikke helt usannsynlig. Men en spar der, det blir for dyrt å jage bakdør flush på dette stadiet, så Kjøs kaster. Da sitter og spiller fortsatt. Det samme gjør Antonsen og Solberg. Simon Solberg, også ja, nybakt norgesmester. Etter, ja, det begynner å bli en stund siden han tok den første titelen. Så han dobbelt norgesmester. Ja, spennende å se hvor langt han kommer med sin kongla theory optimal han kjører. Den har fungert for den før, den. Vant 8 game for noen uker siden. Første titlen har han fra nettopp heads up. Langt tilbake i 2011. Limper inn med konge 3, Kjøs tjekker dame 5 i storblind, begge med suit. Toppar for Østlingen, femmepar for Kjøs. Kjøs har tjekket. Kan bli plundrete for Kjøs dette her. Der kommer det en tor på tørn. Østlingen koser seg nå. Toppar og flushdrag. Ja, størst stack. Alt går veien. Kan jo ikke være skråsikker på at han har best hånd akkurat nå. Vi vet jo at han har det. Men det finnes jo en rekke hender som som Kjøs kan ha, som Østlingen bak, men han har jo da dette flushdraget å lene seg litt på hvis det skulle være at Kjøs har slow playa, i mangel av et bedre norsk ord, et monster. Vi ser jo det at han har bare 3 tapskort, Østlingen, men han prøver å få ut litt mer verdi. 3000, det blir for dyrt, tenker Kjøs. Det tøft for spillerne også da, når disse heads-up-matchene drar ut såpass lenge, for i vanlige turneringer så får de jo pauser inn i og ned, mens her spiller de til kampen ferdig da. Selv om vi fikk jo se da at Sander Østlingen fikk en liten dopause tidligere, men
Det går I ett kör och som vi har varit inne på för när du spelar heads up så deltar du I var enda hand alltså det är en och annan skänk. Här går kös kongedam direkt all in för drygt 14 gånger store blind. Får kast. Liten milepæl det også. Østlingen med knekt 8 blimper inn. Jeg har fått spørsmål om hvilke spillere som igjen. Kan du prøve å gjenta det da for de som har kommet til. Simen Kind Gulbrandsen videre til kvartfinalen. Han slo ut Niklas Tangen Klein. Kan du ta floppen så skal jeg finne flere navn. Ja, for Kjøs sjekket 10-4. Ingen av spillerne, ja skal vi se, Kjøs har jo treff på fireren, men har sjekket, ikke stort der, og så slår Østlingen tilbake, treffer på knekten. Oskar Bilstad videre, kan supplere med det, så slipper du å lette etter den. Espen Nulen Gjørstad videre. Og Øyvind Larsen videre. Det vet vi også. Og så det check, check på turn. Syver på river. Kjøs har allerede checket. Skal Østlingen prøve å få ut noe verdi her? Tenk som her Kjøs, han tenker vel det at litt usikker på om Østlingen ville bydde en syver og hadde potten gått så rolig for seg med et høyere treff og så videre. Kan fireren rett og slett være bra at han har en bluffcatcher her? Velger å syne. Han får dårlige nyheter her nede på 13 ganger store blind. Men til tross for det Østlingen han har jo 27 da, selv om det står at han har 17.000 på grafikken. Ja. Det viktig å bite seg merke I det. Vi får nesten forholde oss til Kjøs sin stack og tenke på at det 40.000 totalt I spill. For nye seere da, det 16.628 euro til vinnerne av denne turneringen. De vi nevnte som videre alle sikre 2.595 euro. Det vil også vinnerne av denne heads-up-duellen være. Ligger bak Simi Morten Antonsen, Simon Solberg sitter fortsatt og spiller. Dette litt tilbake til Foda som lurte litt på hvem som var igjen. Det kommer også fullstendige oppdateringer på vinnerne av de siste duellene hvis vi skulle være ferdige med denne før alle har spilt seg ferdig på poker.no I løpet av morgendagen her så går Kjøs all in 13.002 og Østlingen 10.7 ut blir nok bittelitt grann for tynt kan vi supplere om at Frode Gerhardsen videre Simon André Solberg har vi vel ikke erklært videre heller før nå. Så I tillegg da til de vi nevnte med Simen Kund Gudbrandsen, Oskar Bilstad, Espen Ulen Gjørstad og Øyvind Larsen. Øyvind Larsen sto jo der pokerene var inne og supplerte med han som vi hadde nevnt tidligere. Da tror jeg du har fullstendig oversikt, Foda. Jeg mangler vel en, kanskje?
Ja, rydning mot Haverstad er ikke avgjort. Østlingen limper og treffer i flopp. Kjøs med 7-2. Han sjekker. Tror Østlingen i utgangspunktet ikke... Ja, ok, da han sjekker bak. Hjerte 4 på turn. Kjøs øyne kanskje litt grann å håpe nå, for han, nå får han et flush-drag. Han sjekker. Østlingen, skal du forsvare deg mot et potensielt flush-drag hos motstander? Ja, han gjør det. Overbyr potten, 2500. Og Kjøs velger å slippe. Det er forståelig for hjerte 7. Det ikke nødvendigvis trengt å være det beste hjertet i spill, selv om vi vet at det var det. Minner om det da, at kvartfinalene i heads-up-turneringa de fortsetter i morgen 12.30. Konge 3 suit hos Kjøs. Og se her, Østlinge med dame 8. Han er interessert. Vil vite nøyaktig hvor mye det er. Vi vet at det er 13.200. Veldig spent for Kjøs nå. Vi vet jo at han er foran med konge 3, men når Østlingen nå tenker litt, kan det nok være at han forestiller seg at han er bak, og da håper han jo bare at han ikke er dominert. Men så får han kastet, og det tror jeg han er godt fornøyd med. Få ny rekord da for dagen. 108 hender. Det var Morten Klein og Frode Fagerli. Hadde vært en fin måte å avslutte dagen på det, og så tatt dagsrekorden. Superenkel forskning viser at en heads-up-duell med denne strukturen varer ca. 100 hender. For dette er jo tredje gangen. Vi er akkurat i det. Østringen all in. Vi vet han har en sekser. Vi vet ikke hva han har bak. Kjøs har dame 7. Og kaster. Og hørte jeg blinder opp. 600, 1200. Nei. 714. 714, ja. Så hopper over et nivå som ville vært... naturlig progresjon, men dette er jo kalkulert med når de bruker så lang tid. Du var jo litt inne på det, men altså, ja. Normalt sett så skal det ikke gå så lenge som dette her. Det har jo dagen vist også, spille 700, 1400, og her går Kjos. Vi har mistet grafikken, der får vi den tilbake. Kjos har 8-7, 10-9 surt for Østlingen. Tinis ut er jo en hånd han hadde gått all in med, hadde han vært først. Men å syne... Det er noe helt annet. Ja, det er ikke sikkert det er så langt unna. Jeg tror jeg skal kåle. Jeg trenger bare 20 sekunder. Krefter det du er inne på her. Han tror han skal syne, han må bare tenke litt på det først. Prøve å gjøre litt beregninger. Og der kommer synet. Kjøs med to levende kort. Østlingen er foran akkurat nå. Da kan vi få en avgjørelse. Da blir det i så fall ikke ny rekord for dagen. Det blir den nest lengste vi har sett. Og ingen foreløpig hjelp til Kjøs.
skulle han treffe nå så ville jo så får Østlingen et flørsdrag fjerner en out hos Kjøs og kløve 3 flørs for Sander Østlingen som beseirer Lasse Kjøs og videre til dag 2 av heads up. Ja, det ble spennende dette her også. Vi skal, vi ser det fortsatt et par dueller som spilles. Minner om at poker.no stedet dere går inn på for å se alt etter endt dag. Vi takker for oss for i kveld, i hvert fall jeg og Kjetil. Og så vi som tidligere nevnt tilbake klokken 12.30 med runde 5 av Heads Up. Vi skal vel straks få en liten prat med i hvert fall vinneren her, Sander Østlingen. Og med det så runder vi av her fra Bratislava. Ja, Sander, gratulerer. Takk for det. Takk for det. Det var en lang grind, men det var belønning. Ja, han var seig. Det er det du kan kalle seigt. Jeg tror ikke uten at jeg setter kortene til uten at jeg setter andre kort, så tror jeg ikke det var så mye action fra noen av oss egentlig. Så da tok det, det var den tålmodige veien man måtte gå. Ja, det langt på natten nå i Bratislava, og du skal opp igjen i morgen, og da du klar for kvartfinalen i Heads Up. Dette føles vel bra selv for en Norges poker hotshots, ble du kåret til også? Og det har jeg ikke hørt den enda, men ja, det altså, ja, jeg synes jo bare poker gøy, det spiller ikke så mye rolle hva det så det alltid like gøy å gå videre og gjøre det bra, og hvertfall hvis jeg synes at jeg har spilt bra selv også, så nei, poker gøy uansett hva, spesielt nå. Det alltid gøy når det går bra. Det sånn det jo. Heads up kvartfinale i morgen. Hva tenker du om det? Det tenker jeg blir gled meg. Jeg synes heads up veldig gøy. Det litt mer teknisk enn sånn full ring, 9 max og sånt. Så gleder meg veldig godt å få litt søvn, men jeg koser meg skikkelig så langt, så jeg gleder meg. Ja, det jo flere kamper i dag. Det har gått veien hele veien, så det jo ikke noen grunn til å Skulle du gjerne bare fortsatt videre utover natta, eller? Nei, nå kjenner jeg. Jeg spilte jo en Tobias Leknes for han. Og det var krevde mye hjernekapasitet. Så kjenner jeg litt kjørt i hodet, men det godt altså. Det litt som når man trent, så det sånn god sliten. Deilig å høre. Du, hva bringer videre gjennom uka, bortsett fra denne headsupen i morgen? Jeg spiller jo for det meste Hold'em, så det blir jo egentlig alt av Hold'em. Har litt tid til overs, kanskje PLO og så. Får se om jeg lærer meg reglene til 8-game til den startet. Fixed limit i morgen, skal du spille den også, eller? Tvilsomt. Jeg tror jeg skal spille den Northmasters main eventen. Spennende. Så det blir bra. Vi kan ikke si annet enn gratulere med strålende innsats i dag, og lykke til i morgen. Tusen takk for det. Og da det morgen, lørdag, da det ny runde med heads up. Da det kvartfinaler, og Sander en av de som igjen i turneringen.